3, 2, 1 Velkommen til Nordpodden Geir Takk, tusen takk Gjønnes Ja, det ser vi ja. Galdbruker av verste sort Ja, det vel bare en sort galdbruker Alle verste Ja, alle verste Vi møttes jo Ukestis, ja Ja, to kanskje Ja, ja to, ja, røffelig driver å lage musikk Og så driver vi bare sette sammen en litt sånn enkel musikkvideo eller ja, det blir ikke så komplisert da, men det, vi får det ut der. Ja, men jeg tror det kan bli bra, ja. Ja, jeg tror det blir bra. Jeg er spent på det prosjektet der. Ja, tror du ikke det? Jo. Ja, gård og låtskriver. Det det. Ja. Det egentlig så er det tre ting, tre gnagger som jeg som pleier å henge livet mitt på. For det første så jeg pappa, og for andre så jeg bonde, ja. Og så jeg sånn musikant. Musikant. Ja. Og så det jeg prioriterer rekkefølge da. Ja, ok, ja. Ja, pappa, bonde, musikant. Du god på å prioritere, eller? Det vel kanskje ikke jeg som skal svare på da, om jeg har gjort dette her riktig bra eller gærlig, men det I hvert fall sånn prøver jeg å tenke at det bør være. Ja. Og så begynner ungene å bli store, så det jo ikke, dem trenger meg liksom ikke på samme måten som dem gjorde tidligere da. Nei. Gården trenger man nok kanskje minst like mye som den gjorde tidligere Mer enn noen gang Ja, jeg lurer på det, sånn som situasjonen har blitt ja. Og så den der musikken, det har vært en liten hobby ja. Som egentlig brukt ganske mye tid på de siste årene Men det ikke noe kan leve av, I hvert fall ikke jeg enda det ganske tøft å leve av musikk generelt, tror jeg Ja, det tror jeg nesten håpløst Det litt sånn tipping om å tåle rette for å få det til. Det var en eller annen en lokal nepper, en sånn fotballpub, ja. Dossil. Ja, ja. Så var det en fra Brunner. Dossil, da fordømmer det fotballpubben. Det var lite av 12 retter for å komme inn. Der, men den kom aldri inn. Altså. Nei, men jeg kjenner mange flinke musikere som ikke klarer å leve av musikken selv om de aldri så dyktige å spille. Ja. Så du må liksom ha et eller annet bein i en fast jobb, og så kan du være musikant ved siden. Ja. Det går greit. Det liksom, musikk jo en kunstform. Ja, visst. Og så et håndverk også, og du nødt til å øve på det for å bli god. Så at, det jo liksom en liten vond sirkel da. Ja. Så at du ikke klarer å leve av det, da får du kanskje ikke praktisert nok til at du blir god, og da blir det det blir. Nei, for du har jo på en måte det med å ha 12 rette. Det liksom sånn, når publiserer du, hvem kjenner du, hvordan sprer det seg, og så der. Men jeg føler jo nå I dag, så har den større muligheter med de sosiale medier vi har, Hvis den på en måte benytter seg av dem, så for før så måtte du få plattkontrakt. Eller vinne idol eller et eller annet, for I hele tatt ha sjans I havet. Ja, ja. Nei, det mye, mye lettere å få ting ut, men det fryktelig mange bein også. Vanskelig å bli sett. Det gis ut haugvis med låter hver eneste dag, sånn at det som blir gitt ut, det bør jo helst være bra, da. Og så ja. Bør det være nok. Og så bør det være en kontinuitet I det Så at det blir liksom, det en del markedsføring I det Og så klarer å publisere noe Sånn at du faktisk har en mulighet Å komme inn på listene Sånn at listene begynner å jobbe for deg da. Ja, for dette jo sånn Dette har jeg sett med podden også. Det går veldig mye opp på Og det veldig avhengig på hvor flink jeg på Og kontinuiteten da Og poste nytt ja, ja. Men I perioder så har jeg liksom kunnet løgge Jeg tror det var liksom topp 9 Eller noe til Norge på Spotify en periode Ja Og da begynner lista å jobbe litt for meg, for da sitter ja. Folk I bilen, og så kommer det opp noen forslag, og så ser jeg plutselig at de poddene jeg postet for et halvt år siden, eller år siden, ja. Begynner å snurre igjen da. Ja, ja, ja. Og da men da det fort gjort å miste litt fokus også, for da blir du litt sånn stresset, ja. Og så driver du egentlig å kose deg med musikken eller podden, og du gjør det egentlig for at det på plass nummer 3, som du sier, ja, ja. Og så blir du litt sånn der, han blir litt gira, for da, og nå må jeg passe på å dytte mer, og så blir det litt krampaktig liksom. Ja, så begynner du å blande penger inn I det da, for det klart at jeg har jo vært sånn studiorått egentlig de siste 4 årene og holdt på med prosjektene mine der, og jeg hadde vel ikke kommet til å gitt ut noe som helst, hadde ikke vært for at vi tilfelligvis vant en konkurranse for halvandet år siden med en julesang. Oi! Og da ble det produsert og med fullt orkester og hele pakka og video og alt, og det ble jo gitt ut da, ja. Lagt ut. Og så ble jeg litt bitt av basilien Så da jeg meldte meg på den samme konkurransen I fjor høst Hvilken konkurranse det? Nei, det en konkurranse som kommunen arrangerer For å
få ut noen julesang. Altså, jeg vet ikke helt hva det handler om, at de skal ha en hel del julesang på kommunen. Men det noe sånn det da. Så det, men i år så vant jeg ikke, men da tenkte jeg at shit, vi driver jo i studio, så kan vi like gjerne, vi kan jo spille den inn. Og den ble lagt ut da. Ja. Og så har jeg en 8-10 låter til, som, som er nesten ferdig. Og det skal gis ut til høsten, som er plate liksom, eller et helt album da. Jeg har ikke jeg har hørt noe, og så satt jeg med Helge i går. Vi var der og fikk på et modernom, og fikk lammelår. Oi, ja, det er påske, vet du. Og han har jo drevet med mye musikk og kan musikk, så han, og han sa jo det at det er veldig gode, gode melodier, gode låter du har da. Det er veldig sånn hørbart, så det er behagelig, og så har du har din særegen stil da. Det er jo veldig hyggelig tilbakemelding da. Og så, det er jo ikke målet å bli likt av absolutt alle, det er sånn elsk eller hat, altså det midt imellom, det er egentlig så veldig interessant. Så det å lage musikk som noen virkelig liker, se her ja. Nå er kaffe. Ja, ja. Det er målet, og hvis at ingen misliker den, så er det kanskje egentlig litt dumt. Så det må være, det må engasjere på et vis, det må skje noe. Men er ikke dette som er litt sånn der, og dette blir jo akkurat det samme som jeg driver med podd, så blir det sånn at jeg prater med dem jeg liker å prate med, og så er det flott da, hvis noen synes det er greit å høre på, og føler at de får like mye ut av det som meg. Men i det du på en måte ønsker opp på lister, eller altså at du begynner på en måte, så er det litt fort gjort å gå seg bort også. For jeg skal jo liksom ikke vekke fra det at det handler om at jeg skal jo lage det for at jeg synes det er ordentlig selv. Ja, ja. Det er liksom den samtalen vi skal ha i dag, det er for at jeg har lyst til å prate med deg og bli mer kjent om det du driver med. Og hvis jeg da liksom gjør det for kommersielt, så kan du rote deg bort. Ja. Nei, det er veldig vanskelig når det blir penger i ting, så må du prioritere for eksempel i det å gjøre en musikkinnspilling, da, så er det jo, skal du ha med flinke folk, så koster det penger. Ja. Og når du først har gjort det, så vil du jo på en måte gjøre resten på samme nivå. Da. Mm-hmm. Og da har du svidd deg en god del kroner for å oppnå det resultat som du ønsker. Ja. Og så er det hvordan skal det gå videre. Altså, en ting er at hadde det vært bare en hobby der hvor det ikke var noen målsetting om å få noen ting ut noen gang, mm-hmm. så kunne du bare brukt de penger og gitt plaffen. Mm-hmm. Men det er en liten del av meg som faktisk har lyst til at dette her skal ut også. Mm-hmm. Og så er det en del som er litt bekymret for at det er kanskje ikke bra nok, kanskje Så derfor så har vi drivet i studio uforholdsmessig lenge før det har blitt gitt ut noe særlig. Sånn er det bare, men det, nå får jeg et ekstra spark i rumpa nå da, til å gjøre noe med det. Så det. Ja, så tror jeg det handler om at han må bare poste. Og så er det sånn der, det du lager i dag, når du hører på det om et år eller to, så er det masse ting du kunne tenkt deg vært annerledes. Mm. Så bare akseptere det på en måte. Mm. Så, for det... Jeg tror det er mange podcaster nå i dag som jeg tenker at jeg ikke ville ha postet helt tatt. Ja. Men der jeg var da, så var det riktig. Ja, ja. Og så prøvde jeg ikke å ha for mye filter. Ja. Neida, men det er helt, jeg er helt enig i det du sier. At de tingene som ble gjort for 4 år siden, det er noen av de tekstene som kan treffe meg fremdeles, fordi at det var viktig for meg da. Mm-hmm. Og det er jo, egentlig hvis jeg prøver å plassere den musikken min sånn sjanger, så er det noe kanskje viser, eller ja, det er litt innenfor der. Og du er litt sånn visesanger, men musikken og låta er litt for komplisert til å kunne kalle det visesanger også. Ja, det er en sånn der, altså, for det er ikke bare en gitar å slå på en streng, altså du har jo laget et godt stykke musikk, attåt som du har den visegreia da. Ja, det er litt, jeg er glad i litt kompliserte akkorder, og så er det med veldig, veldig flinke musikere som har liksom satt sitt preg på det, da. Og det er artig. Mm. Men samtidig så er det sånn at hvis at den versen som kommer ut da med fullt orkester blir dårligere enn den første versen som der hvor det var bare meg og et piano, ja. Da må vi ta bort alt sammen. Ja. For at det da drukner liksom, for det er historie. Mm. Hvis at det ikke klarer å formidle en historie, hvis at musikken ikke bygger opp under den historien, da må vi ta bort musikken, og så må historien stå for seg selv. Ja, for da har ikke musikk noe, ja, nei. Den tilfører ikke låta noe. Nei.
så det har vært litt som det har skjedd det. Lagd låter og spilt inn med fullt orkester og så har vi tatt bort alt sammen og endt med et orgel og litt rann gitar og vokal. Det var det. Ja, for dette har jeg sett jeg var heldig å få møte mye folk rundt så jeg har liksom kunstner for meg da har blitt før så var det en som drev med noe maling og malte et eller annet jeg ikke forstod Nå er det mer sånn der det kan være kompis min Dag Thomas som driver og lager podcaster det liksom en kunstform og så har du noen som lager musikk og så har du noen som driver med foto og filmer men som fellesnevneren føler jeg på den der, sånn der som kan være en sånn motstander noen ganger så kan det være at hvis jeg ikke får det sånn og sånn så gjør jeg det ikke ja, for da blir det der den kunstneren din, han blir så sterk så at han ikke klarer å slippe litt tak og være litt mainstream på visse ting så det finner den der ball altså, vi skal ha brød og mjølk også så det handler liksom om at den må for hvis du er sånn som nå da, så du prater i fire år og så har du egentlig masse du kunne slippe, men så slipper du ikke, for den musikkunstneren i deg nekter å slippe deg, for du skal ha det sånn og sånn, og så har det kanskje vært, ja, det er jo ikke noe fasit. Men jeg tror noen ganger så handler det bare om å peiste ut, for det er da du får tilbakemeldingene. Ja, og så er det det når at en skal få reelle tilbakemeldinger, så er jo det når en gjør ting live. Kanskje i et litt sånn intimt fora og om folk klapper og mener eller om de liksom har klappet for høflig og om du hører at noen snufser litt baki der eller, da skjønner du at dette her det gikk inn da og den tilbakemeldingen der den er mye mye viktigere tenker jeg enn like klikk på Spotify eller lyttinger på Spotify men jeg vet ikke, det kan gå til at det endrer seg når jeg skifter fokus. Men nå tenker jeg at det å få lov å spille musikken min, og at folk vil høre på, at det kommer rett på og sier at det traff noe. Den der uperfekte live-framføringen, da blir jeg glad. Ja. For det begynner jo med et blankt ark. Ja. Altså, det var jo ikke noe, ikke sant? Det var... Det var en idé, det var en historie som traff meg kanskje, og som satt i gang et eller annet. Ja. Og så blir det, skriver jeg tekst om det. Jeg skriver alltid teksten først, og så lager jeg musikken etterpå. Ja. For den teksten har en rytme. Liksom det er et budskap, det er en historie, det er en fortelling, og så klarer jeg å skrive det i et system som blir et vers, eller et eller annet, et refreng, eller bru, eller noe. Mm-hmm. Og så blir dette her tonesatt etterpå. Og da finner på en måte den teksten, den finner tonen sin. Så det er litt artig, for da er det ikke noe eksternt, det kommer ikke, det er ikke noen som jeg leverer ikke fra med noe halvferdig, jeg gjør det på en måte ferdig, fra ikke noe, og så til et sluttprodukt som består av tekst og melodi. Og derfra så får jeg jo hjelp til å arrangere hvis det trengs, eller ha musikere som setter sitt preg på det. Men i utgangspunktet så var det et blankt ark. Ja. Og en historie. Ja. Og det, hvis at den historien treffer meg, så tenker jeg da kan det kanskje en annen treffer noen andre også. Det er utgangspunktet. Og da må musikken bygge opp under det, ikke rive den ned. Ja. Jeg tror det da er viktig også å være flink og kose seg med prosessen. Det å skape, og ikke gjøre det for komplisert noen ganger, da, at ikke den siden, altså at den bare... For jeg har tenkt mye på sånn der med... Du prater på en måte som, er det godt nok, skal jeg poste? Altså, dette er jo det er noe jeg kjenner meg veldig enig i selv også, med når du driver laget podder. Ja. Liksom, hva er... Så har jeg, tror jeg, ramlet litt ned på det, at det bare, jeg gjør det jeg synes er ordentlig, og så skal jeg kose meg med de podda. Ja. Og så må jeg prøve å ikke fokusere så mye på resultatet, for jeg ser, hvis jeg da på en måte kommer jo på de listene da, eller at jeg får masse tilbakemeldinger og sånne ting, så gjør det egentlig ikke så mye, altså det forandrer meg ikke så mye, Nei. Så lenge ikke jeg på en måte klarer å kose meg med det jeg driver med underveis. Nei, det er akkurat sånn. Det er det med å kjøpe seg en ny bil.
Altså du er helt du skal ha den bilen. Får jeg ikke den bilen, så går verden under, og så får du den bilen, og så har du den i en uke, og så er det bare en bil. Du gidder nesten ikke å vaske den, ikke sant? Er ikke det sjukt? Ja, det er helt vilt det greiene der, hvordan vi er. Altså, vi tror at ting er så viktig, og så viser det seg at nei, det var jo ikke viktig. Hva hadde du ikke med livet å gjøre helt tatt, egentlig? Nei, jeg vet ikke. Det har vel noe med selvoppholdelsen vår å gjøre. Sikkert at vi ønsker å komme videre, da. Vi ønsker å flytte oss, liksom. Vi ønsker å ikke stoppe opp og stagnere, men... Men er det menneskets natur, eller er det ikke egoisten, men at vi er selvopptatte. Hva er dette? Hvor er dette kommet fra inn? Nei, jeg vet ikke sånn evolusjonsmessig hvordan dette her dukket opp, ja, men det var vel, vi måtte vel flytte oss litt for å overleve, eller så hadde vi vel endt opp med uten mat og vann og tak over huet. At det var, nei, ja, det der har jeg ikke noe godt svar på. Jeg pratet med et par kamerater i går, også rundt dette med... Hvordan vi klær oss. Ja. Altså hvis vi går på CC, så har du butikker, og så er det sånn 2 for 700, og så er den genseren, og den fargen, og den har den. Altså. Og da bruker vi vanvittig mye. Vi står liksom foran speil, og vi, altså sånn skal den se ut, og så skal helst av den skjorta der, koster 1200, eller der, hva den er. Altså, hvorfor? Nei. For det er jo sånn, om jeg har den skjorta her, eller en t-skjorta, eller bruker genseren din, jeg føler meg egentlig ikke noe annerledes innvendig. Nei. Men likevel så er det noen forfengelighet da. Ja da, men innimellom så er det jo litt godt da, så hvis den ikke hadde brydd seg helt tatt, da hadde vel rast i hev alt sammen. Så det er vel både hvordan vi klær oss, og hvordan vi tar vare på tingene våre, og ditt og datt, det sier vel noe om hvordan vi har det på innsida kanskje. Ja, men det kan være også, hvis det ser veldig blankt ut, så kan du ha det veldig fattigslig på innsida også, for den slags skyld. Ja da, nei, det er ikke noe system. Nå, du er jo skallet som meg da, så det er sikkert, jeg synes jeg hadde klippet deg det også, men jeg husker i hvert fall det når jeg hadde hår, så ga det sånn, hvis jeg var hos frisøren, så at vi skulle møte noen, skulle ut på byen, eller skulle gjøre etter alt, så var jeg hos frisøren, og så fikk jeg liksom fiksa litt på sveisen, ja. Så følte jeg meg litt som en million dollar etterpå. Ja. Følte meg litt sånn fjong og litt bra, ikke sant? Litt ny og sånn, litt fresh da, ikke sant? Ja. Så. Men det hjelper på da. Det kan jo sminke litt da, pøntre litt da. Mm. Så det er vel ikke feil det. Nei, jeg tror det må være litt forfengelig faktisk er sunt. Men akkurat Men drar vi det langt nå om dagen? Ja, fasade er jo viktig. Altså, vi er jo opptatt av hva andre tenker om oss. Så om det Nei, jeg vet ikke. Jeg synes jo at det er mange piler i samfunnet som peker litt rare retninger. Jeg klarer ikke helt å skjønne om det er sånn eller sånn, om det er bra eller gærlig. Det snakkes veldig mye om bærekraft i dag. Ja. Ting skal være bærekraftig. Ja. Og da det er jo liksom loslitt begrepet, jeg er ikke helt sikker på om det alltid er berettiget engang, men det handler vel i bånd og grunn om å klare å bære seg selv, tenker jeg. Og hvis du klarer det, da er du i stand til å ta riktig valg, bra valg, sunne valg for både deg selv og omgivelsene. Og alt begynner egentlig der. Og hvis at du skal snakke litt om den der bondebiten av meg, så er det et fokus i dag som er, det virker som at vi tror at som løsningen skal komme av dalene ned i huet på oss. Ja. Og det tror jeg ingenting på. Jeg tror at om landbruksministeren til Sandra Bork eller til Sylvi Listhaug, så er det egentlig nesten knekkende likegyldig, dessverre. Ja. For det at det er så mye rundt da. Det er så mange faktorer som påvirker dette. Det er et så stort, tungt byråkrati som skal være med og legge føringer før det skjer noe som helst ned på gulvet. Mm. Fordi at verdiskapningen i landbruket den skjer på gulvet. Ja, ja. Det er ikke altså, det som skjer i korridoren på Stortinget eller det som skjer i landbruksforvaltningen i kommunen. Den produserer ikke det eneste kolhu eller kanskje akkurat det de gjør. Ja, akkurat det de driver. Hvordan driver du gården din? Hva har du på gården?
Hva produserer du? Jeg produserer nå kjøtt og korn. Har produsert mjølk i mange år. Og så ja, det en slektsgård da, som jeg overtok fra mor og far i 2000. Og så i 2005 så reiv jeg hele gamle driftsbygningen, og så bygde jeg et nytt toppmoderne fjøs for å produsere det Rembrandt Øyholt, da. Det var jo melkerobot og hele biten. Ja, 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 rubbel og biten, ja. Som vi kan få. Det holdt i 10 år. Fra 2005 til 2015, da var kroppen min helt kaputt. Og samlivsbrudd hadde vært litt forskjellig oppi dette her, så det var en ganske, da skjedde det mye. Så da slutta jeg med mjølk, da solgte jeg mjølkekuen, jeg solgte roboten, jeg solgte alt. Du fikk solgt roboten og fikk at greit, så kom det. Ja, ja, det var en historie det, for den var ikke så lett å selge av. Nei. Så da har jeg lært av Langbein, at du kan lage sånne plakat som du bærer rundt og har en, liksom står en tekst på magen og en tekst på ryggen. Ja. Så det gjorde jeg, lagde en sånn plakat, fikk trykt opp noen greier, og så gikk jeg rundt på Dyrskunnen i Seljord. Oh, ja. Med plakat da, del av all melkerobot selges høyspidende over kroner null. Ja. Det ble i hvert fall oppmerksomhet rundt. Ja. Så da fikk vi solgt den da. Så bra. Men så det var jo kvote, og det var jo dyr, og det var mye rart, og så la jeg om til kjøttproduksjon da, for det var jo en litt mindre krevende produksjon på en måte. Altså, melkeproduksjon, det er jo en vanvittig, utilgivelig jobb å være. Altså, dyra tar jo ikke hensyn til det, for å si det sånn. Så hvis du på en måte er, jeg har tenkt på dem som driver de gårda, altså nummer en, så har dere ganske høy gjeldsgrad, og dere er altså hver, og altså vær og vinter, holdt jeg på å si, det å slå inn priser. Og så hvis du da er i en periode i livet da som er litt tøft, så er det ikke bare å ta et halvt år og puste litt i bakken. Nei for dette straffer seg liksom på dag én hvis ikke du gjør jobben din i fjøset. Ja. Nei, du må på jobb hver dag uansett. Det hjelper ikke om du står og holder deg fast i møkkaskrapa og kaster opp. Det er bare å gå. Ja. Så det er en tøff produksjon, absolutt. Det er ikke noe som kommer gratis, og det er veldig strenge kvalitetskrav til norsk mjølk. Ekstremt. Heldigvis. Så det gikk jo... jeg vet ikke helt hva jeg skal fortelle om dette her, men jeg bygde altså i 2005, og så firedoblet i produksjonen opp til 2008, da opp til hver så 400 tonn. 400 tonn melkekvote? Ja. Ja. Og det gikk ikke mer enn et år etter at jeg hadde bygget fjøs, da hadde egentlig nakken min fått nok. Så da begynte vi å slite med det, måtte leie mye hjelp, og økonomien ble jo anstrengt også, for det var jo en 10-12 millioner som lå i potten her. Ja. Det blir noen kroner i måneden ute. Ja, det var det ute. Så da endte jeg på Rikshospitalet etter hvert og fikk sånn botox-injeksjoner i nakken for å få den til å slippe, samtidig som jeg jobbet alt jeg orket. Var det knuter eller whiplash? Primært, nå heter det en sykdom, og jeg vet ikke, de påstår jo at det ikke har noe med ytre påvirkninger å gjøre i det hele tatt, men jeg har jo mine tvil. Ja. Jeg synes det virket litt rart at det kom i en periode som var så sinnssykt mye stress. Men det nakkegredet, jeg har tidligere aldri en sånn viplærskred, så, men det er helt sikkert noe problem. Så det er bare at jeg har litt mindre til ene siden hvis jeg kan svinge på hodet. Ja. Men så jeg var hatt en kiropraktor, og så drev han og ordnet noe med ryggen min. Og så merket han at det var noe feil i nakken. Ja. Så han gjorde en justering der, og da gikk jo ikke vegen min. Da hadde jeg liksom 3-4 måneder, så jeg drev vurdert omtrent å ta livet av meg, for når nakken ikke er på plass, så forsvant konsentrasjonen min. Ja, ja. Altså, det påvirket psyken min. Ja. Det var ikke noen kjempesmerte, men det var nok med at hvis jeg satt i telefon og pratet telefon, og så gikk du og pratet med bikkja di bort på der, ja. Så datte altså, jeg. Det var råest vært borti. Det tok bort rett og slett livsknisten min. Jeg tror det, ja. Nakken er jo avhengig av det nå, så at det er rart med det, men... Dette her, jeg har ikke helt forstått det, jeg har ikke satt meg kanskje nok inn i, eller hva egentlig den der diagnosen min utløser for slags forskjellige reaksjoner, for det synes jo på en måte at den fasiten den hadde jeg selv, ja.
Men det ble veldig slitsomt å skulle fungere når at som nakkemuskulaturen stod som en bågastreng og skakt og skjevt og rart ble det etter hvert. Var det sånn at du følte at du mistet rytmen i livet? Ikke bare det med smerte, men at du mistet liksom litt sånn overblikk? Jeg har ikke tenkt på det sånn før, men det gikk på autopilot i mange, mange år. Mm. Og hvis du spør liksom en sånn enkel episode, hva skjedde da, hva hadde skjedd, jeg har ikke peiling. Nei, var det bare digert grøt? Ja. Så det endte jo med at de borret to høl i meg og satt inn elektroder. Oh. Og har noe... Jeg så Sara, ja. Ja. Så, og dro ned en ledning til et batteri på brøstet, og så kjører de strøm inn på det senteret i hjernen som styrer den nakkemuskulaturen. Kødder du? Så nå... Nei, dette er... Det er så ærlig på. Drøyt. Ja. Elektroder? Ja, det batteriet henger det på utsiden, eller er det inne i... Nei, det ligger under skinnet. Så det, når jeg sier at jeg må på lading, så er det sånn der. Ja, er det, setter du på lader på det, eller ja. Må de på sykehus gjøre det? Nei, da, det er en sånn adaptiv lader som samme er... Samme som du gjør på smartklokka, liksom. Ja. Ofte må du lade dette her? Nei, en gang i uka i hvert fall. Ja. Så det, men det er jo helt fantastisk at det virker, og det har jo gitt meg et nytt liv. Ja, hvordan er det, hva skjer hvis du ikke lader av, liksom, da bare... Nei, det bør jeg ikke gjøre, for da er jeg tilbake igjen der jeg var før du begynte å botox-behandle dette her greiene. Så det spasmer helt fryktelig. At det bare låser seg? Og ja, får... ja, ja. Yes. Da peker hodet mitt rett ut over venstre skuldra. Nei. Så det er alvor, og jeg gikk jo med dette greiene her og drev gården, så at det helt tatt fungerte, det er jo litt rart. Ja, det er jo egentlig rart. Så vi gikk på trass, vi går langt på trass. Ja, litt ariskap. Men det er en av disse låtene, vi kunne legge ut noen av låtene på enden her, sa du, men det er en av de låtene som jeg har skrivet som handler akkurat om dette her, og det er en historie som traff meg noe fryktelig. Jeg vet ikke, kan jeg fortelle litt? Ja, kjør. Ja. For den egentlig så verden har nok triste historier, så det er ikke derfor jeg ble så fanget av dette her. Men vi var på en motorsykkeltur for mange år siden, og da var det en kar som fortalte meg om han mistet sønnen sin i det var jo sykdom. Ja. Og så var han på sykehuset den kvelden før sønnen døde, og så sier sønnen at kan du ikke bare bli litt pappa? Nei, det kunne ikke, for han måtte rekke et møte, det var noe viktig greier han skulle på. Nei. Og så reiser han hjem, og så dør sønnen den natta. Og så var jo dette her utløst jo en forferdelig prosess for han karen da. Så at det er mye, mye sorg selvfølgelig, og skam og sinne og alle disse negative følelsene som ramler inn. Og så har det, disse følelsene her, de har så mange forskjellige ansikter. Mm. Så det at når han sto i det, så begynte han å oppføre seg dårlig mot folk rundt seg. Ja, naturlig nok. Og det så han ikke da. Nei. Men så gikk det noen år, og så slipper dette her litt taket, uansett hvor ille ting er, så vi har liksom evnet oss å klare oss å gå videre på et vis da. Og så da når han skjønte det at de tingene som han hadde gjort mot omgivelsen sin i den perioden etter at dette forferdelig hadde skjedd, det skyldtes jo at han ikke hadde det bra. Ja. Og den historien der, den synes jeg ble viktig å fortelle, fordi at det er når du klarer å reise den og se og kanskje si unnskyld til folk som du har behandlet dårlig i en periode som du har det vanskelig selv, da, så er jo det er håp da. Ja. Et veldig håp i det. Og det ble en historie av det, og jeg som... Lise Voldsdal som spiller i Oslo Strings som var med og la på fiolin og cello på den låta, spiller jeg piano og synger. Ja, der er jente som er med og synger, og Stine Tangen. Det ble et uttrykk som jeg er veldig stolt av, og ja. Som jeg gleder meg til å vise frem da. Men forløpig så er ikke den ferdig mikset, så hvis du legger ut en sånn halvferdig versjon nå i dag, så er det første gang den slippes ut. Tror du ikke det er litt viktig å få ræva gir, få ut litt? Ja, det kan hende du har rett i det. Ja.
Ja, for denne historien er jo så mye mer enn å, på en måte, den siste perfeksjonen. Ja, ja, det handler egentlig ikke om det i det hele tatt. Altså, enten så treffer vi noen, så treffer vi ikke noen, og det, det er jo nettopp det. Men uansett, så den traff meg da. Og det var det jeg sa i sted, at hvis at noe treffer meg, så kan det treffe noen andre, og da er det jo liksom greit å gjøre noe med det, så lenge jeg har glede av å drive med musikken og bruke det uttrykket der. Da. Men der er det, i det, det du historien forteller, så er det to ting som treffer meg. En er på en måte det at, at han valgte å dra da, for at han skulle på det møtet. Og det ville føles helt jævlig etterpå, så klart, ikke sant? Mm. Det kan jo, det skal være ganske umenneskelig for ikke skjønne at det knekker deg etterpå. Mm. Men jeg hadde en podd med Marius her også, som har opplevd noe tilsvarende. Han mistet kjæresten sin. Men jeg tror på en måte at når du står i en sånn situasjon, mm. så tror jeg, så på en eller annen sånn der overlevelsemekanisme inni deg, tenker jeg, nei, han dør jo ikke. Altså, du, jeg tror ikke vi klarer å evne den tanken at du skal gå bort nå. Nei. På en eller annen måte så er det sånn forsvarsgreie som gjør at ja, det har ikke noe å si, jeg drar bort her nå, så kommer jeg til morgen eller etterhånd. Ja, ja. For det er ganske sykt. Heldigvis er det sånn. Vi tar ikke innover oss alvorlig liksom, hele tiden. Nei, så noen ganger så angrer vi jo resten av livet på at vi ikke gjorde det. Ja. Men de fleste gangene så gjør vi det ikke. Nei, og så tenker jeg sånn der, hvis han hadde visst det han visste nå da, ja, så hadde han jo ikke gjort det. Selvfølgelig ikke. Nei. Og da, hvorfor skal du angre for at du har gjort et eller annet når du ikke visste hva du gjorde? Nei. Altså, hvorfor skal vi sparke oss? Og det handler jo om det med å på en måte ha evnen å si unnskyld når du har dreit oss ut også. Ja. For det sitter ganske langt inne, det er ikke så lett å si unnskyld altså. Nei, det passer ikke det heller, alltid. Men vi burde jo være mye flinkere til det, og så en annen ting vi burde være mye flinkere til, det er å si, kan ikke du hjelpe meg? Du, dette fikser jeg ikke helt. Mm. For det også er en sånn grei som i den der sykdomsperioden min, så jeg tror ikke det hadde gått. Det var noen hjelpere der, ikke sant, som var med og dro litt og døtta litt og bar litt og fikk dette gjennom. Hadde ikke vært for det, så jeg tror alene så er vi da, det er i hvert fall evolusjonsmessig veldig godt dokumentert at utenfor flokken da er du ferdig. Så vi trenger flokken vår, og så for å slippe til flokken, for det tenker jeg, det er litt tilbake til det du var inne på i sted, hvordan liksom, samfunnet og hvordan vi er opptatt av andre ser oss og ditt og datt. Vi trenger flokken for å overleve, og for å gi flokken anledning til hjelp, og så må vi nesten spørre om hjelp. Ja. Hvorfor er det så vanskelig? Nei, vi skal jo klare oss selv. Det er jo sånn vi har programmert det også sikkert, men på, hvis at en speilvender dette her, så har jeg tenkt mange ganger at det å forløpe hjelpe noen med noe du vet at du klarer å hjelpe dem med, det er jo så sjelden føler seg så bra. Ja, det er jo et konge. Ikke sant? Og hvis at du da tenker, være med å gjøre en forskjell. Ja, hvis ja. Det er så bra å få lov å hjelpe til, da gjør jo folk en tjeneste når du spør om hjelp til. Mm. Hvor skal det være så vanskelig da? Ja. Det er jo helt tulte. Ja. Så det er det også. Vi ser litt på vranga. Ja. Ja, rett og slett. Ja. Har vi dette litt på vranga, rett og slett? Ja, jeg tror at det er en misforståelse. Det at det skal være så, å sitte så langt inn og spørre om hjelp, Det er i hvert fall ikke greit mot omgivelsene hvis omgivelsene ser at vi sliter, og du liksom, du lar dem ikke komme inn, lar dem ikke få det å slippe til, lar dem ikke hjelpe til. Mm. Så kan vi bare stå der og se på da. Dette her går jo rett mot skogen, og så får vi ikke lov å være med, ikke lov å hjelpe til. Men det å ha det nettverket og spørre om hjelp når det tysker seg til da, Det er jo en forutsetning, og jeg tenker at på mange måter så er det kanskje den viktigste investeringen vi kan gjøre i livet, det er å ha et nettverk. For at når du ligger nede med halvknekt rygg eller skjev nakke eller hva du ligger nede med, så da har du ikke krefter til å etablere nettverk. Nei. Så det må være på plass. Nei, for dette, det er liksom denne sirkelen der, ja. Mister du liksom en eple eller et kakestykke av den, ja. Så stopper den sirkelen. Ja. Så, og det er det som regel skjer da, når du er nede, for da mister du også evnen å bygge nettverk. Ja, nei, du trekker deg jo, det er jo som et såret dyr liksom, du trekker deg tilbake for å være for deg selv, for å bli bra igjen.
Men det handler jo litt om både deg og meg og alle, at vi også er litt flinke å spørre vennene våre, da, og si at du, sikker på at det ikke skal komme inn. Altså, for vi alle vet hvor vanskelig det er å spørre om hjelp, men det handler jo litt om at og du og jeg også kan være flinkere til å kanskje se at nå tror jeg egentlig han eller henne trenger hjelp, så nå kanskje jeg får ringe oss og spørre 2-3 ganger da. Ja. Det er vanskelig det der, for det å stille et åpent spørsmål og ta det svaret han får, da, at du egentlig kanskje ser behovet til den du spør tydeligere enn vedkommende ser selv. Mm. Hvordan skal du klare det uten å liksom, tre dine egne løsninger ned og hype på folk? For at det vil jo ikke det heller, eller det vil vi kanskje, men det faller veldig sjeldent god jord da. Ja. Vi pratet jo litt om, når vi bare sier fra nå skal vi ha mer kaffe. Ja, før vi begynte å gå på her nå, så svarte vi pratet litt om både med Håkon Marius, og det er en sånn fyr jeg setter veldig, veldig stor pris på. Jeg elsker å ha podmen. Han løfter meg litt opp, han. Ja, han er litt sånn, det er et eller annet sånn positiv, det er noe bra vibber der. Ja, ja. Men i hvert fall så hadde du hørt den podden med Mona, ja. Og der var litt inne på det med selvmord og på en måte den biten der. Og så vi pratet litt om på den Ari Ben der, ja. Og det med å spørre om hjelp. Ja. For det har slått meg veldig sånn i etterkant. Ja, når du er del av kongefamilien, og så han har liksom, kunstnervenner som er mega åpne, som har evne til å prate om følelser og farger. Og altså, altså, han hadde virkelig, men enda han. Ja. Det er ganske sykt. Ja, det stod jo ikke på ressursene, hverken hans egne eller omgangskretsen eller liksom hele fagmiljøet og alt. Det var jo på plass. For hadde han spurt om hjelp, så hadde han fått hjelp fra herrefra til Kongo. Ja, ja, ikke sant? Ja. Han fikk sikkert hjelp også, men det jeg skjønner ikke. Heldigvis så har jeg aldri vært der at jeg har tenkt at det livet her, det er ikke verdt å leve av. Mm. Selv om det har vært som brutalt å stå i hverdagen innimellom, så er det noe med det. Jeg tror det er veldig, veldig sunt å være bonde, faktisk. Ja. For det å ha noen som trenger deg hver eneste dag. Du står og mør. Ja. Du kan dra ute hvis ikke kjemme ut. Ja, du må egentlig bare stå i det. Og det tror jeg er veldig sunt også. Det å se at ja, nå har jeg gjort det. Nå er jeg ferdig med det. Ja. Nå er det fint. Nå kan jeg gå videre og gjøre sånn. Om kroppen ikke henger helt med, eller det tempo må justeres litt, eller du må ha litt hjelp eller sånn, ja. Så er det likevel det der ansvaret som ligger der, som er, det tror jeg, om det er en bøling med krøtter, eller om det er en bikk, eller hva det er for noe, så tror jeg det er utrolig bra for oss. Ja, og det er som du sier der, og det tror jeg er liksom viktig, at vi tar med oss hjemme, at om du må justere litt, det er jo ikke hverdags unngang det. Nei, det er jo ikke. For det, om du ikke kan leve det livet du trodde du skulle ha, eller ditt, eller, altså, det kan bli enda bedre hvis du justerer litt på det. Det er et veldig poeng. Det er notert litt i krokeskriften min på et ark her, og da har jeg skrevet restart. Ja. V45 har jeg skrevet. Ja. For det var det som skjedde når jeg ble operert da, for 6 år siden. Og våkner av narkosen da, og blir spurt av en lege om nå kan du vri hodet til høyre og så kan du vri hodet til venstre, og så klarer jeg det. Oi. Og det har jeg jo ikke klart på årevis, ikke sant? Å se over høyre skuldra var jo helt fysisk umulig. Yes. Og så var det liksom bare nulla ut. Tenk på det. Det er sjukt. Ja, det var helt utrolig. Det måtte være en lykkefølelse. Lykkefølelse, ja. Da skjønner du hva det er. Ja. Det satt noen legestudenter i det rommet der jeg fikk det spørsmålet, og når jeg ser liksom til høyre da, så ser jeg rett inn i øya på en jente som sitter der, en legestudent. Tårene bare triller, og det var helt sykt, og da ser hun liksom tilbake, og så er det noe gærent. Nei, det er ikke noe gærent, det er veldig riktig. Ja. Dette er helt riktig, det har ikke vært så riktig på mange år faktisk. Tenk på det. Så det, men da, det å få den restarten, når jeg var 45, det var jo en del ting som plutselig ikke ble så fryktelig viktig lenger da.
Er ikke det deilig? Jo, altså jeg jo, selv om den der veien fram dit var brutal, så jeg jo takknemlig for at det var sånn. For at da, ellers så hadde jeg jo kommet og jobbet fra jeg sto opp til jeg la meg hver bidig dag helt til jeg hadde stupt eller gått om pensjon, en av to. Hvis ikke det, det der hadde skjedd. Det var det livet. Nettopp det. Så, men det jeg kjente på når at, på veien dit, det var jo det at det nå går liksom, nå går gårdenheden, alt jeg har lagt sparepenger liksom, og slekt og slektersgang og hele bøttebaletten her, det går i dass. Har du akkordet til det? Ikke sant? Matt i generasjon, men ja, puff! Ja, bort med det. Ja. Så det var jo liksom den, det jeg tenkte før jeg så at nei, men det går jo videre på et vis, dette greiene her. Mm. Det er jo muligheter, og så det, jeg har hørt andre som har sagt det som har vært skikkelig syke også, at det er på en måte ille når du står på, men etterpå så ville vi jo ikke vært ute. Nei, for det blir jo et sånn stivvalg da. Jeg vet det bare sånn personlig, så det jo ikke, jeg har jo ikke måttet operere, så det ikke noe problem, men det er på en måte, vi alle har jo ups and downs i livet. Ja. Innemellom så går ting på snei, og så kan du tenke at nå er jeg så heldig at nå fikk jeg lov til å prøve og skape noe nytt da. Men gjennom den perioden som jeg, for jeg driver normalt sett egentlig, så jeg er jo lager reklame, noen content på Facebook og så greiene der, og når jeg slår på alle plugger liksom, så er jeg det jeg er ordentlig god på det liksom. Altså, det er det en ting jeg virkelig kan gjøre en forskjell. Jeg vet liksom at hvis jeg går inn og så slår jeg på alle plugger, så kan jeg gjøre en stor forskjell for et selskap. Og det er liksom vært drømmen min nå, er å liksom ha hatt nok arbeid der, og flere ansatte å kjøre på ditt og datt. Og så har jeg hatt en periode nå, som ikke har vært sånn med helsa ditt og datt. Så jeg ramlet ned, og nå sitter jeg liksom på de mulighetene som jeg drømte om før. Ja. Som jeg trodde, hvis jeg bare har nok av de kundene, nok av de inntektene, som flåset til ment, så jeg har aldri vært i en posisjon der jeg kunne, hvis det hadde betydd noe for meg da, så kunne jeg tjent godt med penger nå. Mm. Som jeg aldri har hatt muligheten til tidligere i livet. Men nå kjenner jeg at jeg, på grunn av at jeg var så heldig og fikk lov til å bli dårlig der, så har jeg liksom døttet litt på siden. Jeg jobber kun med dem jeg har lyst til å jobbe med, ja. og så vil jeg heller ha litt mer fri, og så skiter jeg litt i disse penger. Ja. Men jeg var på vei et eller annet sted, så jeg hadde, altså, hadde ikke jeg fått lov til å bli dårlig, så hadde jeg blitt akkurat som deg. Så hadde jeg stått der i fjøset, så hadde jeg bare kjørt på, og så hadde jeg pensjonert meg, og så hadde jeg bare brent opp det livet i full fart. Ja. Så den restarten der, ja. Det er ikke dumt det, altså. Nei, det er jo mange som har sånne knekkpunkt da, i livet, som endrer liksom retningen fullstendig. Og det, ja, nei, jeg vet ikke. Vi bestiller jo ikke dette da, vet du. Det er jo det at det får, vi får liksom servert på et vis, eller kanskje vi ber om det på en måte, det vet jeg ikke. Det er vel kanskje å være litt streng med seg selv det også, fordi at livet går noe sånn som det gjør. Men får han ikke litt den tenker også? Jo, altså, jo, jeg pleier å si, eller har sagt det, og så har jeg blitt arrestert på det noen ganger, da, at nå må du ikke være så innmari hard med deg selv, da, for dette her, det kunne du faktisk ikke noe for. Nei, nei. Og da jeg vet jeg ikke, det er ikke sikkert at det er noe vits å gå noe videre på den diskusjonen der, for det er jo godt ment for den som sier det. Livet går, og vi blir syke, og vi får noen sånne skrell i livet som vi må takle. Men nei, jeg vet ikke om det er bra eller gærent. Nå, den perioden meg, du har vært gjennom, hva er det perfekte liv for deg nå? Altså, fra liksom å bygge fjøs til 10, 12, 15 millioner mjølkeroboter, kjøpe kvote, altså årene, altså, hvor vil du være her nå? Altså de siste årene du har på kloden? Ja. Hva vil du oppleve, og hva vil du oppnå? Og hva må du oppnå for at du skal være rolig nok? For det er jo noe med det at hvis du ikke er sulten nå, så føler du deg litt utilfreds hvis du ikke jager etter noe, men det er liksom, hvor går balansen din nå, tror du? Det var jo et farlig godt spørsmål. Det er jo jævlig vanskelig å svare på. Ja, det ble et langt svar sikkert. Nei, det å drive gård, det er nok veldig liksom, planta i ryggmargen min. Vi driver ikke noen enormt stort, men det er liksom nok til at det er det som er jobben min. Da.
Og det å gjøre det på en ordentlig måte, det synes jeg gir veldig, veldig mening. Og så er det en utfordrende situasjon som rundt oss nå i verden og landbrukspolitisk i Norge også, så er det så mye greier. Men altså, om jeg klarer å gjøre en forskjell for det at jeg jobber på gulvet, og det som skjer på gulvet, det kan jeg bestemme til en viss grad hvordan jeg gjør. Mm. Det tror jeg er en måte å liksom endre en bransje på. Da. Hvis du begynner ovantil, og så skal du liksom trykke noe, en endring ned, så tror jeg det mye, mye vanskeligere eller, enn om du klarer å liksom få med deg folk på en felles forståelse at dette her er den endringen den skjer på gulvet. Det er der verdiene skapes, det er her vi må skape endring. Og så får vi håpe at folk blir med på den endringen, at politikerne skjønner at denne endringen var bra. Litt som bygge hus, da begynner med grunnmuren liksom. Jeg tror det kan kanskje være lurt. Så at, det er et voldsomt potensial i det også å drive et bærekraftig, nå ville jeg egentlig ikke bruke det begrepet, nå gjorde jeg likevel. Fornuftig, kan du si. Ja, eller det som har blitt veldig populært i dag, det er å snakke om regenerativt landbruk. Ja, det og regenerere, det er på en måte også gjenskape noe. Ja, ja. Fordi at det industrialiserte jordbruket, det er hvor fasiten er å drive en monokultur så effektivt som mulig, ja. Det har egentlig ødelagt ganske mye. Ja. Så det vi satte medisiner for, det er å pumpe inn enda mer penger for å liksom gjøre den skaden enda større enn det den allerede har blitt. Så da tror jeg vi ute og sykle. Ja, for du sier at å drive det landbruket, eller den gården din, da, på en ordentlig måte. Hva er en ordentlig måte i boka di? Hvordan mener du, eller hvordan vil du drive ditt gårdsbruk? Hva er en ordentlig måte? Nei, det er sånn at mat er energi. Ja. Og for å produsere mat så kreves det også energi. Naturlig nok. Men en del av den energien, den er sollyset som leverer. Og alt det, egentlig? Den fotosyntesen, den motoren der, den er helt fantastisk. Ja. Og hvis vi klarer å spille på lag med den, altså fotosyntesen, den energien fra sola, den omdanner karbondioksid til organiske forbindelser. Ja. Og de forbindelsene, da, for eksempel karbohydrater, ja. det er jo bensin for oss. Ja. Men så i det monokultursystemet som vi liksom har bygd opp, da, så er det... Monokultur, hva mener du med det? At vi dyrker for eksempel veite da, på ett jorde, ja. Så er det som er produksjonen vår, og alt som ikke er veite, det er ugras, og det må vi rydde bort. Ok, ja. Om du driver det økologisk, biodynamisk eller konvensjonelt, så er det uansett sånn at du ønsker å gjøre sånn at den produksjonen som du satt i gang, den skal favoriseres sånn at du tar størst mulig avling av det. Ja. Om du sprøyter det ugraset, eller om du harver bort det ugraset, eller om du luker det ugraset, eller hva du gjør for noe, så er det noe som krever energi alt sammen. Ja. Så det å få den balansen på den energien du putter inn, til å bli minst mulig i forhold til den energien du tar ut. Ja, ja. Hvis du klarer det, ja. Da har du gjort noe riktig. Og for å klare det, så tror jeg vi er helt avhengig av å spille på lag med naturen bedre enn det vi har gjort. Da. For det å bruke det der CO2-en i lufta til å drive denne her motoren, det er jo egentlig samfunnsgevinst. Ja. For det CO2 i atmosfæren er et kjempeproblem. Mm. Karbon i jorda er en kjemperessurs. Mm. Men vi har drivet på en måte som vi har brytet ned den karbonen i jorda, og, det kan vi egentlig ikke fortsette med, for da for du kan bruke opp jorda. Ja. Rett og slett at du får at til slutt så klarer ikke jorda å produsere den næringen. Kan du tømme et jordsmonn liksom? Ja, men du kan jo produsere hvete i en bomullsdott også. Det er ikke noe problem. Okay. Du trenger ikke den næringen som er i jorda for å produsere mat. Nei. Du trenger sollyset. Det må vi ha. Det slipper ingen unna. Nei. Og så trenger du den næringen som den veksten som du driver trenger for å vokse. Ja. Og den kan du tilføre i form av kunstgjødsel.
i den bomullsdotten. Ja. Og så fuktighet, sollys og den næringen, så vokser den planta. Ok, ja. Så at vi trenger egentlig ikke jorda, sånn sett. Nei. Men altså jorda trengs for å binde karbon. Ja. Og hvis vi klarer å gjøre det på en ordentlig måte, ja. Da er det som vinn-vinn. Ja. Og det er det der regenerative landbruket, at vi bygger opp igjen det jordsmålet som har blitt ødelagt for det at vi har drivet det så hardt og så intensivt med kunstgjørsel uten å tilføre nytt organisk materiale. Og da snakker du altså det ugras, hvis det blir pløyet ned og ordnet og styret, så blir det til noe, det også? Ikke sant? Ja, alt som er grønt. Og så jo mer grønt vi klarer å ha i... Til møkka våre, så... Alt. Ja. Og det, så den der ressursen der, å drive et landbruk der vi tilfører husdyrgjødsel for eksempel. Da. Ja. Du snakker om at kua promper at det er ikke bra. Det er sikkert ikke bra, men det blir mat ut av dette her greiene her. Altså, for et eller annet, ja. Det er for at det promper og det skaper, men var det så... Det var etter at jeg så på YouTube her, og det var, de kan se sånn utslipp fra verdensrommet, tror jeg, på en måte, når de har noe sånn. Og de største utslippene vi hadde, det er søppelfyllingen vår. Ja. Ja, at vi ikke gjenbruker søppla vår på en fornuftig måte. Fordi der, de søppelfyllingene vi har rundt i hverdagen, var dem gassa ut. Ja. Det er ikke noe, det er dyr og matcher ikke det. Nei. Nei. For da vi graver ned i bakken fra de store byene våre, av alt som skal på en måte kompensere, også, for der var jo sin utslipp. Men, ja. Nei, men det, så, du, det går med noe egg til å lage omelett. Ja. Så at, du kan ikke produsere mat uten å tilføre energi på et eller annet nivå, men hvis målet er å tilføre minst mulig energi og ta mest mulig avling, eller hvis målet er todelt, da, altså du skal produsere mest mulig mat per arealenhet, ja. Med minst mulig kjøpt energi. Ja, minst skadeverk. Ja, og så er det minst mulig forurensning også. Det må jo være et mål, altså du kan liksom drive veldig intensivt, så forurenser ytre miljø sånn at det ikke står i forhold, så det er ikke bra del, men dette her må balanseres på et vis. Og hvis du klarer det, hvis jeg klarer det, ja. da synes jeg at da har jeg på en måte utrettet noe. Og da har jeg gjort en forskjell, og jeg kan bestemme til en stor grad hvordan jeg har lyst til å gjøre dette her. Ja. Det er mange som har lyst til å fortelle meg eller si noe om at du burde gjøre sånn og du burde gjøre sånn og sånn. Altså, masse miljøplaner og masse folk som jobber på landbruksforvaltning som har lyst til å mene om hvordan de skal gjøre det, men enn så lenge så får jeg faktisk lov å bestemme det meste selv, og da har vi ganske stort spillerom. Bank i bordet. Ja. Ja. Så da når at vi kan drive med dyr og så drive 1300 mål med jord, har en 150 dyr og 1300 mål med jord, og det er kanskje for mye, jeg vet ikke, men det er i hvert fall sånn som ting har vært, da, så har jeg vært avhengig av å ha såpass for å klare å få disse hjulene til å gå rundt. Da. Nei, så får du ikke etter til at du får ikke betalt avdrag av banken? Eller? Nei, det er noe med det. Så det, jeg mener at det er en bærekraftig produksjon, det å drive med ammeku og korn, bruke gjørsla godt og bruke alle disse her teknologiske virkemidler som finnes for å belaste minst mulig det ytre miljø og ta hensyn og prøve å gjøre det bra prøve å leve i pakt med naturen da best mulig ja, altså, vi klarer ikke helt det for til det så har liksom utviklingen gått alt for langt så jeg tror ikke hvordan skal du reversere det liksom nei, da må, ja. Men det er når du ser at den prislappen da, sånn energimessig som vi betaler for å produsere mat, den blir liksom nesten sammenlignet med sånn der luksusforbruk energi. Det blir dumt. Ja, jeg klarer ikke å henge med, og så jeg skjønner det at energien til boblebad skal jo ikke ha samme prisen som det som du lager av egg, omeletten. Nei, altså det, for meg så er det der, det er rart, og det er selvfølgelig det er veldig lett å si at i landbruket så slipper ut sånn og sånn og sånn, men du kjører liksom firefelten fra Oslo til Hamar, og i dag så var det bra mye trafikk andre veien, for folk skal hjem fra fjellet, og de biler går på diesel, eller de går på batteri, eller hva de gjør på noe, det er like fullt altså, folk som skal flytte seg ned fra fjellet til Oslo. Energi-lel. Og det er helt bra det. Men vi må klare oss å ha to tanker i huet på en gang også, og kunne produsere mat, og at det har en kostnad. Ja. Og den kostnaden, jeg vil ikke bli sammenlignet med det luksusforbruket.
Eller det søppelfjellet som du snakker om, den plastikkaven eller dette som kommer fra andre siden av jorda. Nei, for poenget er jo sånn at den energien som skal inn i kroppen vår, da, det må nesten, altså det, per i dag, så kan vi ikke koble oss på en Tesla-lader, mm. og så lade energi i kroppen min. Altså, jeg, kan det, jo, jeg må jo lade meg litt da. Ja, ja du må jo. Håper ikke bruke sånne her hurtiglader da. Men så, så det, altså, vi må forstå det at vi må bruke noe energi for å lage mat. Vel så får ikke du og jeg energi hel. Nei. Nei. Det er... Nei, det er, jeg synes at dette her, det er vanskelig å sammenligne det helt. Da. Ja. Så vi har jo vært på, det har vært noen store møter nå, både i forbindelse med kornproduksjonen og Sandra Bork og Bondelag og hele Fadruttan var på et møte jeg var på tidligere i vinter, og vi har vært på møte med... Blir det bare tåkeprat, eller kommer de ut for å komme dere nå? Altså, som sagt, jeg tror at den endringen må begynne i bånd, at vi må liksom ta tak i det, vi som kjenner vår skontrykker igjen. Ja. Men om det skal trues fram gjennom politikk eller om det skjer, da, det som jeg håper på, det vil jo tida vise. Men at de utslippene som er, det er jo, det måler jo Oslofjorden for eksempel. Der har jo vært masse fokus på utslipp. Og de måler jo kobber fra Røros, som liksom det havner i Oslofjorden alt sammen. Det er jo ingenting som kommer ut derfra. Og målsetningene med at dette her skal være så rent som mulig, det er jo at friluftslivet skal liksom leve sine glade dager. Og du ser jo, du kan vel omtrent gå tørskodd fra Drøbak over til Oscarsborg de beste dagene på sommeren, for da ligger jo båter tett i tett over hele Oslofjorden. Ja. Det er jo bra det, men det, altså, det er jo noe utslipp knyttet til det også. Ja. Så ja, nå tror jeg har markert synspunktet mitt tydelig nok. Nei, men jeg tror det er, sånt, altså, det er jo sånn som jeg som ikke driver gard. Ja. Tenker jo, altså, det blir sånn hvis jeg suser ned Oslofjorden med båt, og vi ligger i plan og har litt vind i pannluggen, holdt jeg på å si, så tenker jeg jo ikke aktivt på at jeg bruker av en... For vi har jo bare en gitt mengde energi på denne jorda her, som skal fordeles utover folka. Og da bruker jo også den, jeg bruker opp av energien for at jeg skal fleske meg litt. Ja da. Så, ja. Vi har ventet oss til å bruke penger og bruke energi på en måte som egentlig kanskje ikke kan fortsette den veien. Og det... Tenk hvis alle U-landa skulle ha hatt samme levestandard som oss, da hadde ikke det gått. Nei, ok. Det er ikke i nærheten. Nei, så vi må nok kanskje tenke litt annerledes på det, og det gjør vondt da. For vi vil jo ikke det, ikke sant? Altså, det er jo ikke behagelig det, altså, å begynne å tenke på det. Altså, skal jeg sitte i en robåt og plaske rundt på Oslofjorden da, i stedet, liksom, når jeg har vært vant til å kjøre rundt en 40-fots båt, og så det er jo den veien tilbake der, den går vi ikke frivillig. Tror du vi kommer til å finne oss i da? Nei, vi gjør ikke det. Ikke. Det er hvertfall, tror du penger rår? Dag Hareide, han sa noe om dette som gjorde inntrykk for 25-30 år siden. Han var leder i Naturvernforbundet. Det er sånn at dette her, den prosessen, den snur seg ikke naturlig. Det er en ting som kan snu det, og det er krig. Og det er klart at nå blir jo dette her veldig synlig nå da. Ja, nå skjer det ting. Ser at skrur en gasskran og prisene på innsatsfaktorene som er energibasert, de fyker rett til himmels. Så da, nå kommer det noen endringer som ikke vi hadde tatt frivillig. Jeg tror ikke det. Det blir litt sånn som med deg, når det blir innmellom, som får seg hjem på tygga, blir litt skikkelig syk, ja. Og så blir det en endring. Så trenger ikke endringen bli så gærlig? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror at dette her kan komme til å gå riktig bra. Og det skriver jeg om disse tingene her, og det er en forfatter som har skrivet et par bøker som jeg synes er ganske interessante. Han heter Harari, Yuval Harari. Skriver Sapiens og Homo Deus. Det er to sånne, jeg brukte lang tid på å pløye gjennom dem, for jeg er ikke noen sånn lesehest, men der snakkes det om hvor er vi kommer ifra. Det er liksom jordas opprinnelse og disse store endringene som har skjedd opp gjennom historien.
Og det den første boka, Sapiens, og så det Homo Deus som sier noe om hvor går vi videre. Ja. Så han skriver tredje boken, og den har jeg begynt å lete på, men den er ikke i mål med. Det 21 tanker for det 21. århundre. Men det var, ble gjengitt i Aftenposten en artikkel fra den siste boka hans nå, og der sier han det at hvis at vi skal nå de klimamålene som er satt for planeten, så koster ikke det all verden faktisk hvis vi gjør det nå. Ok, ja. 2% av BNP koster det. Da er det ikke noe problem å nå det halvannengradsmålet som er satt. Huh. Men hvis at vi venter, da blir det dyrt da. Da blir det dyrt. Og jo lenger vi venter, jo dyrere blir det. Ja. Så det å bestemme seg for å prøve å ta, om det er et lite skritt, men bestemme seg for å prøve å ta et lite skritt i riktig retning, i stedet for å gå motsatt vei. For det er liksom det er det som er forskjellen da. Om de små, for det blir jo sånn, hvis jeg, nå i kveld da, det er fint at det kjeder meg litt, har lyst til å kjøre meg en tur, og så fyrer jeg opp, dieselbilen, og så kjører jeg med en tur, ikke sant? Jeg er vant til å kunne gjøre det. Ja, så foreløpig så har jeg råd nok til at jeg får på nok diesel, at jeg kan ta den turen til Hamar, da. Ja. Men jeg tenker jo aldri over at jeg brenner unødig energi. Nei, vi er vant til det. Ja. Det er liksom ikke noe, det er bare helt naturlig for oss å gjøre det, så at det... Og vi skal ikke ha dårlig samvittighet for at vi gjør det heller, for at det er bare sånn det har blitt, men det er jo fremdeles lov å tenke at det er det. Så, ja, ta det med i regnstykket i hvert fall, liksom at ok, jeg velger å bruke noe energi her nå. Ja. Vi har hatt en sånn, vi har hatt en sånn innmari ålreit greie, noen husdyrbønder i området der jeg bor nå. Vi, siste halvåret så har vi drivet og trenet litt. Ja. Og så tok jeg meg i det her om dagen at nå skal jeg ta sykkelen bort til det her gymmen. Ja. For det er jo helt høl i huet at jeg skal fyre opp den der bilen min, og så skal jeg kjøre det der 10 minutter bort til treningsstudio for å trene. Og så skal jeg sitte der inne på en ergometersykkel og varme opp. Ja. Så hvor dum er lov å være? Ja, men det er som du sier, man tenker ikke over det. Tenkte ikke på det. Nei. Og så var jo det brutalt slitsomt da, for jeg har jo ikke syklet, jeg sykler en gammel sånn DBS og jernhev, ikke sant? Døden bak Stortinget, er det ikke det? Ja, dassen bak Stortinget, døden bak styret. Døden bak styret, kanskje, ja. Så det var jo litt av en tur, men liksom poenget da, det var ikke tullete. Nei. At det å ta den oppvarmingen i stedet for å starte bilen og kjøre bort dit, det er ganske smart. Mm. Og det er en pitteliten forskjell, men det er et lite skritt i riktig retning. Hvis vi alle gjør dette en gang iblant, så blir det en forskjell. Ja, det gjør det. Ja. Det er bare å skru på huet liksom, og tenke hva er det jeg kan gjøre for noe som gjør den der lille forskjellen, i stedet for å skylle på omgivelsen og si at politikerne takker ansvar, så andre på køkkenet for sånn, bla, bla, bla. Det er greit. Begynne med oss. Vi kan godt begynne hvis en tar det bærekraftbegrepet tilbake der og sier at det er det at vi skal bære oss selv, og så gjør det riktige valget for oss og planeten, da skjer det noe. Det blir sånn, du satt på sykkelen der, så bare jeg datt inn, jeg har forstått ikke noen saken å gjøre, men det var litt av med hva vi har rundt oss og bruker av energi. Men når du har døden bak styret og DBS-en, jeg så en eller annen Deadliest Road eller et eller annet. Det er en jævla kul sånn serie som går på YouTube med alle mulige sånn veier rundt omkring i hverdag. Det var, jeg tror det var Kongo-området eller et eller annet. De drev med noen bananer. Mm-hmm. Da var liksom det der, hvis du fikk erverv av deg, en gammel sykkel, altså en gammel holk, så brødfødde du hele familien din. Altså bare den energien som ble brukt for å produsere den sykkelen, det var nok til å brødfø den familien en sånn sykkel. Ja. Det var den største verdien. Du var noe til kar hvis du hadde en sånn, og det var langt dårligere standard enn den DBS-en, ikke sant? Og det var liksom helt krise hvis du punkterte. Du bare lesser dem ned med noen bananer, så raser de ned en sånn vei og leverer det, ikke sant? Men alt det sliter. Det var bare, bare den sykkelen ikke vi gidder å bruke engang bort på treninga, for at vi skal lukse oss. Det er liksom, hadde du gitt den sykkelen til en 14-15-åring der nede, ja. Så hadde livet så sett. Da hadde liksom, da hadde den vært i året. Det er ganske sykt. Ja, vi flytter der grensene for hva vi liksom tenker på. Det er helt vanlig. Ja, men da ser du på en måte der de har lite da. Så bare hvis den bruker energi til å få produsert en sånn gammel sykkel, eller pusser opp at den har den i orden, så er det nok til å produsere nok til han og familien oss. Og vi har den bare stående ut i skåren, vet du, og vil helst ikke bruke den engang. Nei, jeg skal ikke bruke den. Jeg skulle bare ha den en gang for 20 år siden.
Nei, jeg vet ikke. Det er mange ting du kan liksom gå deg litt bort I da, så man skal jo ikke egentlig dømme seg selv så alt for hardt for at vi gjør sånn og gjør sånn. Det, altså, vi gjør vi skal si så godt vi kan, det kanskje ikke Men det med energiforbruket det handler jo også veldig om alle de mye ting vi har. Altså vi jo noen holdere, altså hvis vi går ut I garasjen, så har vi fryktelig mye ting som vi ikke bruker. Ja. Om det bord eller stoler eller om det gamle, altså vi har jo så vanvittig mye. Ja. Trenger vi egentlig det for å være happy liksom? Må vi ha en garasj full med ting nei. Som vi ikke bruker engang? Nei, det... Der har vi energi og utslipp vi kunne stramme inn på. Slutt å kjøpe ting vi ikke bruker. Jo, men det jo det som holder, det liksom motoren som holder Norge I gang, det at vi skal kjøpe ting vi ikke trenger. Ja, ikke sant, for det blir sånn der, om du skal ha 12 like stoler på middagsbordet, for det kanskje annet hvert år, ja. Når unge av deg, så blir det litt så at vi kanskje trenger dem. Ja. Vi har dem bare, vi bruker dem aldri. Nei. Men vi vet jo det, at hadde vi bare tatt ene stolen fra kontoret og flyttet, så hadde det vært greit, men vi skal ha 12 matchene. Ja. Det viktig. De skal være lakka på en spesiell måte, og vi skal ha de riktige putene, ja. Vi bruker dem aldri. Nei, Nei det vi har noe å lære av indianerne. Det også liksom legge igjen en askehaug, og det var det. Resten av de dyra som vi avlivet for å skaffe oss mat, dem har vi spist opp, eller skinnet ja. Har vi brukt, eller et eller annet, Og det vi går fra, det en askehaug. That's it. Det var, jeg så det på et museum en gang, og da var det liksom fotavtrykket fra en indianer. Ja. Og så gikk vi liksom rundt, og da var det fotavtrykket vårt da. Vi kom ut på utgangen av museet der, og det var et søppelfjell, altså ut av dimensjonen. Det var et tonn med søppel. Ja, helt vilt. Og det var oss. Ja. Liksom, og det der, den der veien der har vi gått. Ja. Mer eller mindre bevisst. Ja. Og så tåler ikke den kloden vår det. Mm. Så vi nødt til å tenke at det skal faktisk ikke være sånn. Og gjøre noen endringer for å minimere av det søppelfjellet, for det går ikke an å holde på å sånn, kjøpe så mye drit fra Kina som vi holder på med. Vi må bare slutte med det. Ja, det jo, Slå i slutt om spiker I dørene på biltema, liksom bare få det vekk. Ja. Det ikke noe, det holder ikke likevel, det bare søppel. Ja. Så, Duppeditter og søppel. Ja, det helt rått. Det mye av det. Det sånn det morsomste Det var en kompis som møtte meg på trappa på Biltem her om dagen Jeg har vært der da Du var der ja der. Nå kommer det frem her Men han sa liksom der miljøalibi til Biltema der Og sa sånne nedbrytbare plastposer Ja Det finner liksom all driten du kjøper på Biltem plastikk Ja Yes Nei, så, Ja, nei fy fader jeg ikke den aller verste på... Og horde ting Men jeg har jo noen kamerater som helt rå på det da bare, Når du skal få brukt dette liksom Hva greia liksom Ja, kjekt å ha da Kjøpte dette der Nei, men det en sånn Mange bokser og mange genser Hvor mye trenger vi? Nei, men altså Jeg har alt for mye drit selv Så at det ikke Det burde jeg egentlig ikke si Dette høyt I hele tatt For det jo Jo, det du som Altså det vi Når vi Det begynner med at vi sier det høyt selv At vi klovner Ja Det er det starter I så fall Hvis vi skal gjøre noe med det Men jeg tror sånn at uten at det skulle gått ut Over komforten vår Skulle sikkert alle av oss halvert Driten vi har I skapet ja. Hvor mange desiliter mål må du ha liksom ja. Hvor mange ostehøvler må vi ha ja. Det har jeg aldri Når det tre så, Nå har jeg to at Men det det komfortabelt da, For hvis den ene I vasken Så har den andre Mange ostehøvler må jeg egentlig ha for at jeg skal komme til himmelen? Nei, altså det... Jeg vet ikke om vi kommer dit uansett, ja, men det... Jeg tror kanskje ikke det det blir målt på, nei. Nei, jeg tror ikke det. Vet du hva jeg gjorde før jeg kjørte hit I dag? Nei. Heisa flagget. Det første påskedag I dag. Åh, så flott. Ja, det flaggstang også, vet du. Ja, jeg bor på gård, jeg har flaggstang. Ikke det litt koselig å heise flagg? Jo. Være litt stolt av Norge. Det så... Det ikke så veldig mange år siden jeg begynte med det greiene der. Mm. Heise flagg på første påskedag. Jeg jo fra en kristen familie som har som vært opptatt av de verdiene der, og ja. Så har jeg blitt mindre opptatt av dem med årene. Men akkurat det å heise flagg på første påskedag,
det ble en sånn der, en sånn handling som ble viktig for meg, fordi at det handler om å si noe om hvor vi kommer ifra. Denne historien vår. Ja. Og så er det samfunnet rundt oss i ferd med å bli. Det blir rasist da, du sier så for dagen nesten nå. Ja, det kan du si, men altså, jeg tenker at det er veldig, veldig vanskelig for andre å respektere oss hvis at ikke vi respekterer hvor vi kommer ifra selv. Ja, det hvis ikke har respekt for deg selv, så kan du bare hoppe og drite i det egentlig. Ja, jeg tror at vi er nødt til å tørre å si hvor vi kommer ifra, og da er det mye lettere å respektere andre. Men du slipper ikke unna å si at du kommer fra kristen familie. Mm. Altså, er det sånn kirkekristen eller Smiths vennerkristen? Ja. Nei, vi har faren min og søndagsskolelærer, og hadde søndagsskole annen søndag, ja. Den andre søndagen var i kjerka. Ja. Så jeg har vært enten på søndagsskole eller i kjerka hele barndommen, ja. Og kjeda vett av meg. Og jeg er ikke sikker på at det var godt for noen som helst verdens ting. Men jeg vet ikke om jeg er jo veldig glad i sang og musikk, og det er noen tekster som virkelig har gjort inntrykk på meg opp gjennom livet, ja. Og en linje i en tekst som jeg mener av Erik Hillestad som har skrivet inn, den går sånn her: han dyrka jorda med en himmel over plogen. Og det også å ha en horisont over det du holder på med, noe som er større enn deg selv, noe som går utenpå deg selv, det tror jeg kanskje naturen vår har litt godt av. Jeg tror at vi trenger det innimellom å løfte blikket og så ikke se på oss selv som verdens midtpunkt. Ja, vi alle er jo stjernestøv. Ja, og det har jeg for så vidt grublet litt på. Det høres som det grubler jævlig mye, jo ikke da. Jeg er egentlig ganske enkel. Men det som til da, hvis jeg drev å kave opp da, i livet mitt, det er så viktig alt som skjer rundt meg, vet du. Det er jo så mye mer viktig enn deg og alle andre, ikke sant? For det blir jo veldig sånn selvsentrisk med alle, hvis du har noe prosjekt du driver med, ikke sant? Ja. Det må liksom, det må prioriteres og ditt. Og så sånn der, i det store bildet, vet du. Du ser på underveien, jeg er jo ingenting. Nei. Så hvorfor kave jeg så fælt? Ja. Altså, når jeg stryker liksom, så forhåpentlig så er det noen som er under meg, at de føler at det var et ok reise vi hadde ihop, så at de, ikke at de skulle gå rundt og savne, liksom, det er jo kjettet også, men jeg vet, jeg er glemt. Det er ingen som husker meg. Altså, hver dag går jo videre. Altså, ja. Hvorfor er vi så opptatt av å liksom mase så fælt? For det, altså, en himmel over plogen. Mm. Vi er jo så små. Ja. Nei, det er ikke rasjonelt. Det er ikke gjennomtenkt. Der sa du det. Det er ikke rasjonelt. Det er ikke det, vet du. Nei, så det, nei vi er nødt til å tenke litt igjennom dette her. Hva er det for noe egentlig? Hva er det fotavtrykket skal være for noe? Mm. For det er en annen låt som jeg har lyst til å legge ut her. Det er en låt som heter Ville gi deg alt. Ville gi deg alt. Ja. Det er jo selvfølgelig en låt om ulykkelig kjærlighet. Og det er... Jeg var tennet til lys og bær litt flaske med rødvin, folkens. Ja, ta noen flaske med rødvin og kjør på. Ja. Det blir fint. Men jeg tenker kanskje flasker. Det er jo glass det går i. Nei, vi er på Innland Hedmark der. Går kartonger. Eller blærer. Ja. Nei, det handler om å gå inn i en relasjon med et ønske om å gi alt. Og så er det spørsmålet, hvor tar du det fra? Ja. Var det noe å gi? Liksom, ja. Var du jorda nok til å kunne ville gi alt? Eller bør du liksom lande deg selv før du begynner å skal dele ut i øst og vest? Ja. Og siste to-tre linjene, siste verset, det er sånn her: vi etterlater våre spor, vårt fotavtrykk på denne jord, men når jeg kjenner bakom alt, jeg elsker deg, det er kort fortalt. Ja. Og det med fotavtrykket, det, hva skal det være for noe? Ja, bauta steinen vår liksom. Ja, hva skal det stå for noe der? Jeg var veldig flink, produsert mange millioner liter mjølk. Jeg vet ikke om jeg vil ha det på den der steinen, ja. Har du tenkt over det litt på når du er på kirkegarder også? At det liksom, fra gammelt, altså noen som hadde en ordentlig gravstøtte, skikkelig jævlig noe greier, liksom. Ja. Altså, allerede da så drev vi med det der, ikke sant? Og så er det noen som
Men August får bare vanlig støtte. Mm. Men dette der var dæven til kar, så han skal få en sånn stor øy. Ja, ja. Altså det fotavtrykket. Ja. Altså hva skal stå på støtta? Ja. Nei, jeg håper at det fotavtrykket er noe annet enn det som står på den der stein. Det, at det er noe, liksom at det har gjort en forskjell, fordi at det, vi treffer jo folk. Vi er jo liksom, ja, du prater jo med Gud og Værmann og podden. Treffer jo haugvis med folk. Ja, det er jo rare greier. Ja, og det er jo i aller høyeste grad et fotavtrykk da. Og det å så tørre å så by på seg selv, sånn som det du gjør. Mm. Jeg har hørt på noen av podda dine, og blant annet en med, jeg tror han har motpolen til sinnesnekkeren. Jeg tror han blir snekkeren, han der strongman. Ja, Bjørn André. Ja, ja. Han er på humør. Ja, det er ikke lett å ikke glise noe. Jeg synes det var utrolig bra, men da sier du... Da sier du noe om akkurat det der med sånn ulykkelig kjærlighet, for da sier du at jeg finner ut hvordan du skal unngå det. Ja. Det er kjempelett. Ja. Ja, det er bare lov å elske. Ja, det er enkleste. Ja, kjempelett. Ja. Ja, det var lett, ja. Men det der å by såpass på seg selv, det er jo, da setter du i gang ting, ikke sant? For det er vondt å elske. Ja, selvfølgelig. Også det er jo en risiko for å gå på trynet. Det er ganske stor en, faktisk. Veldig stor. Ja. Så vi mister jo på forskjellige måter. Ja, det er jo folk som har levd sammen hele livet, så dør den ene da. Da mister du jo. Du mister jo. Ja, du mister uansett. Blir ikke det happy ending her, altså? Nei, det gjør det ikke. Så derfor så gjelder det jo å ha det ganske ordentlig på turen da. Ja. Og så hvis den klarer å lykkes med det, så går det jo en stund. Og så går du på trynet, og så spørsmålet, skal du liksom riste deg, eller skal du prøve igjen, eller skal du slå deg til ro med det, at nei, det er jeg bedre også, bare la meg liksom, ja. Få være sammen med, eller få være alene, dette her. Jeg vet ikke om den der prisen er jo høy, men alternativet er jo ekstremt dårlig da. Men jeg tar det var faktisk for et referat til en kompis til som pratet med her i går, og da, han er jævlig rått ute da. Han er god på rote da ja, men det plager ikke han altså i det huset altså, han har en hylle stående der som har vært hengt på veggen for 2 år altså, jeg er ikke noe superidde selv for all del men så var det sånn liksom ja, liksom, skulle ha noen dame inn i huset der så, da måtte han shine opp på årene og styre og stelle ikke sant og så kanskje kle seg litt liksom, raise your standard litt, eller noe sånt og så ser han Men det er jo ikke den du er. Nei. Nei. Og så blir ikke, altså, for det blir jo sånn, hvis jeg skulle ha gått inn i forhold, vært forelsket og buhu og hele opplegget nå, ja. Så er det som, kanskje jeg begynner å ha på litt fuktighetskrem, eller, og så at jeg på en måte trimmer litt, jeg vil ikke være så tjukk, eller at jeg skal ha det litt mer sånn og sånn, og middagsmat, altså, det blir jo sånn at du gjør deg litt til da, ja, ja. Hvis du finner noen du skal gi alt til. Ja. Men du går jo ofte på akkord med deg selv da, ja. For det utgangspunktet så er jo ikke det dine verdier. Nei. Da er det et eller annet jeg maler på meg for å få deg til å bli fornøyd ja, med meg. Ja, ja. Og så skal, liksom, da skal det ytre se sånn ut, da må jeg ha sånn og sånn hus, eller ditt og datt. Eller, og er ikke det som er litt av problemet med den kjærligheten innmellom, at når du, hvis du er forelsket eller skal inn i sånt, nå, så pusher du deg litt utenfor det du egentlig ikke, dine egne verdier da. Ja. For å rett og slett gi den andre personen alt. Og da lever du jo et litt sånn falsk liv. Ja, for det var jo ikke der du ville være. Nei. Men det er jo ikke sikkert at den du prøver å please vil ha det en gang. Så det er jo litt lurt å avklare det kanskje først. Ja, ta en runde på det. Ja. Liten sånn quiz. Men jeg tenker at det gjelder jo ikke bare, det er jo ikke bare sånne kjærlighetshistorier det handler om. Det handler jo om, jeg har hatt noen folk ansatt opp gjennom året, og det synes jeg ser hver gang egentlig, at når du kommer og er ny på en arbeidsplass, ja. Du overstrekker noe så grenseløst. Ja. Du skal være så flink at det er jo nødt til å gå på en smell. Ja. Og så ryker du på en smell, og så skjer det et eller annet, og så går det litt gærent, og så lander du liksom i noe da. Etter hvert så har du kommet på et nivå som du går an å leve av med, som ja. Går liksom greit, her kan jeg være. Ja. Og så, enten så blir du der, Eller så begynner du på et eller annet tidspunkt å tenke at nei, men jeg skulle kanskje hatt noe annet. Mm. Jeg skulle kanskje se meg om etter en annen jobb. Ja. Sånn. Og i det tidspunktet, det øyeblikket det skjer, ja. Da kan du jo like gjerne bare pakke snippesken og reise.
Ja, da har huet flyttet, ja. Og da, ikke vist, da legger du ikke inn den innsatsen som skal til for å få det til å gå likevel, så kan du like gjerne bare dritte i det. Ja, for det ikke mange som går med flagget til topps. Ikke sant? Så det er liksom, jeg tenker at det er det når at vi i et forhold begynner å se der rundt, er det noe annet, burde jeg, er det noe andre? Ja, ikke sant? Ikke sant? Ja. Da er du egentlig ferdig. Ja. For det er jo det der jobben da, mm. som egentlig skal gjøres hver dag for å som bidra med det som trengs for mm. å holde ting opp og gå. Mm. Det er en jobb der som det er snakk om der, at det skal bare, ja, det er bare, det skal være følelser. Altså, det er, ting skal føles jævlig i dag, og det er fantastisk. Men det holder liksom ikke, for det, er, det kommer til støkket, så er det en jobb. Ja. Og hvis at den ikke er villig til å ta den jobben, hvis at den begynner å glane seg rundt og se om det er noen andre måter å komme billigere og gå på dette her, liksom. Ja, ja, ja. Det er jo ikke det. Det er ikke det, vet du. Nei, jeg er jo bor alene nå, og jeg er veldig klar på det, at vi skiltes på liksom good terms, så det er ikke noe stress på noen slags måte. Fortsatt veldig glad, ja. Og jeg vet det er ingen som kan bytte ut hud. Altså, det handler ikke om hud. Det handler bare på hvilken hylle. Altså, jeg vet at det hjelper ikke. Altså, jeg er ikke interessert å ha noe nytt forhold, eller en ny dame, eller en ny... Altså, jeg hadde egentlig det jeg trengte, men så var det bare sånn, ok, så finner du at den går hver for seg. Mm. Men jeg vet at det er ikke noe quick fix, det er ikke noe at du kan gå over gata og finne alt. Åh, nå ble alt perfekt, nå ble jeg happy nå. Nå var jeg opplagt om morgenen, nå ble alt bra. Det andre forholdet kommer til å gå, kommer til å ha andre ting uansett, som kommer til å gnage eller ditt eller datt. Ja. Så enten så synes du forhold til det du får tilbake, altså du er innforstått på at du må gi, for å få noe tilbake igjen. Ja. Og hvis du synes det regnestykket funker helt greit, ja. så er det bra, kjempebra. Og så props for dem som finner den løsningen der. Mm. Men jeg tror i mange av tilfellene så handler det om at du er litt lei av dagen og du ikke gidder å gi så mye inn. Ja. Og da hjelper det ikke. Når du bytter ut da, og så går det et år eller to, så er det samme nå. Jeg er helt sikker på. Ja. Jeg har ikke noe trua på at jeg flyr rundt på sånne rosa skier og er så happy. Ja. Nei, det høres ikke ut som det er, nei. Men det var ikke det styrt her, du. Rett inn i kjærleken nå. Ja, vi skal gå fra der. Og så minst det er hopp at du kommer og lander på beina. Nei, men det å gå og krysse gata liksom, og tro at ting blir annerledes, det er jo, vi går jo ikke fra oss selv. Gras er etter grønnere på andre siden, er det ikke de sier? Og kua står alltid og strekker og skal eta på andre siden av hjertestøtt. Ja, ja, ja. Nei, men du, jeg er jo i samme kategorien som deg, så jeg er jo vi... Men samtidig så... Det går ikke lenger å slappe den kua på andre siden av hjertet, så går det ikke lenger før å gå og strekker i hals på andre veggen. Nei, du vet hva, men det der, det hørte jeg et ganske artig bilde på her, for det var en som sa det at hvis at du steller deg ute ute i eng, da, ja. Og så ser du bortover i horisonten på den enga som er der. Uh-huh. Den er helt, altså, det er så grønt, og det er så fint, det er så flott. Uh-huh. Og så, men så glaner du liksom ned der du står, og da ser du ugras og skitt og møkk, ikke sant? For da uh-huh. ser du liksom bare rett ned. Det er ikke sant. Men flytter du deg bort på andre siden av garn, da, uh-huh. og så steller du deg der hvor det var så grønt og fint, så uh-huh. glaner du ned der, akkurat like mye gras og dritt og møkk der. Ja, uh-huh. ikke sant. Så det er jo liksom, ja, uh-huh. graset er for så vidt akkurat like grønt på uh-huh. den andre siden, sannsynligvis. Uh-huh. Mm. Så det, ja, sånn er det bare. Vi får... Laga musikk og kose seg, tror jeg. Ja, vi kan... Klarer du å kose deg med musikken, eller blir det sånn at, sånn som nå, da, når du vet at du skulle gitt ut litt de siste fire årene, også, eller blir det at du får litt, sånn der, litt guilt rundt det, at du føler at nå... Jeg skal kose meg. Jeg skal være med på en liten sånn... gig i Kulturhuset i Askim om en uke på... Det er en sånn... Hva heter det for noe? Sammen for Ukraina. Ja, sammen med Ukraina heter det faktisk. Ja, ja. Og det er jo sånn, da blir jo jeg happy, ikke sant? Da skal jeg ha med meg og Stine, og så skal vi spille en helt flunkende låt. Og det heter Kjære Gud, jeg har det bra nok. Ja. Og så det gleder jeg meg til, og da om det er plategrein eller de her tingene her, om det går litt trått liksom, det er jo en annen skål. Ja. Så den må ikke bli for stor da, for at da går lufta litt ut. Mm. Må ha og
må få de historiene, må få lagd noe musikk, og så får det, får sjekke om det flyter, ja. Og så får vi se. Det liksom, da er det bra. Det viktig å finne den der lille flyten der, tror jeg. For jeg klart nå lager jo ikke jeg musikk på langt nær, men det veldig mange ganger at jeg opplever det liksom, når den driver og skal lage podder, da, for det tar jo noe tid, og det jo, liksom, han bruker jo noe energi på det. Så er det veldig sånn fort gjort at jeg liksom får en sånn skygge som henger over meg, for at jeg vet at jeg burde ha laget mer, eller burde ha tatt kontakt med han, eller burde ha... Altså det som jeg burde ha gjort, da. Mm. Og så glemmer jeg litt den der reisa med å være i nu, liksom. Ja, men det må jo ha litt framdrift også, da. Det er klart at det lager seg ikke selv, dette her. Nei, men det handler vel litt om å akseptere noen ganger at det er ikke alltid du har samme drive med energien, og så får du bare være i den perioden, og så får du den andre perioder. Det blir jo, du får ikke tvunget fram en låt duell, vil jeg tro. Den kommer når den vil komme. Ja da. Ja, men det er sant det. At det er noen perioder også. Også for å ha noen historier å komme med, så må den jo... Du må jo oppsøke steder der hvor det skjer noe. Ja, ja. Så det må jo fylle på om det er det ene eller andre måten man gjør det på, så er det, ja, det er nødvendig. Og så slippe seg bakpå og ikke produsere så mye og få litt perspektiv, det er jo bra det. Så og skaffe seg ny kunnskap og bli kjent med nye folk og lære seg noe nytt og gjøre noe som man ikke vet hvordan går. Være med podd på deg med deg for eksempel. Det er jo ja, da skjer jo et eller annet da. Vet du ikke hva, aner jo ikke. Har du hørt på mye podder og sånt tidligere, eller? Har du noen du pleier å... Ja, eller har du nytt medium for det? Ja, det er ganske nytt faktisk, men det er mange bra podder. Jeg er jo opptatt av helse og litt trening og sånn. Ja. Så det er noen bra podder, og så er det jo... Hvem er det som ruller der? Jeg vet jo, jeg har hørt mye på Leger om livet, som heter Annette, som sitter ute på Fornebu og produserer, og drar inn spesialister på forskjellige fagfelt. Kult. Og skal gjøre det liksom, tilgjengelig for folk flest, da. Ja. Og det, der tror jeg har hørt nesten alle episodene. Oi. Og lært en hel masse. Og folk er jo så innmari flinke, og særlig dem som har spisset seg inn på noe som liksom er sånn super opptatt av hvordan hjertefrekvensen vår egentlig sier noe om hvordan vi har det. Oi. Som går med ei klokke på hver arm og en ring og et eller annet, ikke sånn, skal lese på datamaskinen hvordan har jeg det i dag. Oi. Sånne ting, ja. Er helt sprøtt. Det er kult. Ja, det er litt tøft, for det virker jo, vet du, det verste. Men det er et eller annet sexy med folk som på en måte stuker inn i et eller annet, som virkelig, som bryter ned det helt, og så, hvis de da har den evnen til å forklare det, ja. Sånn at de forstår det, ja, ja. Jeg synes det er helt konge. Ja, og Annette der, hun er sånn genuint ærlig person, Og det er blitt en sånn greie, og det, jeg vet ikke hva det er, men det er vel kanskje noe med den der oppdragelsen og det som har vært, at det med ærlighet, det er en sånn utrolig viktig egenskap som gjennomsyrer liksom alt da. Ja. Og det kan jo selvfølgelig tilte over det også, at det blir for mye av det gode, men det å mene det du sier, alltid, ja. De folka som er der, og at hvis den blir liksom konfrontert med et helt sånn enkelt spørsmål, da, konkret spørsmål, så er det ganske lett å si akkurat hva han mener om det. Ja. Men jo mer... ulle blir rundt liksom, jo vanskeligere blir det jo der å klare oss å, akkurat det mener jeg liksom, klare oss å få skrella dette her ned da, til men det er faktisk, det er en måte å eksistere på som med trening, så tror jeg det at alle kan klare det, å være 100% ærlig alltid.
Det er ganske tøft. Ja, det er en øvelse i seg selv. For det er altså på en måte, hvis jeg skal med, hvis du vil ha, liker du ketchup eller ikke, så kan jeg mene om det er veldig enkelt. Ja. Og så sier du at hvis du går ned, noen ting kan det bli litt mer komplisert. Og det jeg opplever da, at det jeg mener nå i dag, i den sinnstilstanden jeg er akkurat nå, ja. Så kan jeg faktisk mene det. Ja. Men så kan du ta tak med meg et halvt år, ja. Og så har jeg brudd i ankeren og tannpinne, ja. Så kan jeg mene noe helt annet. Ja. Ikke sant? Ja, men det er jo, må jeg lov, altså forbeholde seg retten til å skifte mening. Ja, jo, det er sant. Så, men samtidig at det som blir sagt, altså, sånn der tullprat og juging og fanteri, det har sjelden ført noe særlig godt med seg. Ja, nei, ren, nei, nei. Så, men det er vanskelig. Men det som var liksom greia her, det er at hun som har den podden, da, hun bestreber seg på det. At det skal være ærlig. Det jeg sier skal være sant. Ja. Og hvis at jeg ikke mener det er hyggelig å ha det her, så sier jeg ikke at det er hyggelig å ha det her. Nei. Bare laver og si det liksom, ja, ja, ja. Så slipper du hele dritten, ja, ikke, jul, ikke, jul, ja. Ikke rota inn i et eller annet tull bare for å være hyggelig eller høflig, for det blir bare surr. Ja, ja, ja. Det var noe ho. Og så er han Wolfgang, og så er det Drivkraft, og så er det deg da, ja. Ja, det er vel kanskje topplista. Kanskje får prøve å få hukka en hu i podden, ja. Ja, det må være. Det hadde vært kult. Det hadde vært kult. Ja. Der hun har noe å komme med. Ja, så bra. Ja. Ja. Det er dame da, som ja, er Lea. Ja, det går fint. Og veldig søt. Nå har det vært flere... Dette er jo litt sånn rart, for du får sånn ekokammer, men nå har jeg hatt flere damer på rad. Ja. Så er det sånn der merkelig. Så, for det kan liksom gå et helt år, så jeg bare sitter og skravler med mannfolk. Ja. Og så nå tror jeg det er sånn 3-4 damer. Så jeg har holdt med på rad nå, liksom. Det er jævlig rart at de ikke kommer mer speisa utover året. Da. For mye av gjestene mine er litt sånn tilfelle at jeg møter folk, eller at noen tar kontakt, eller at noen tipser meg om noen. Og så det er kanskje derfor, da, for at, hvis jeg har hatt noen med noen jenter, så er det noen andre jenter som tipser om noen andre. Også. Det er ikke det at du begynner å bli mjuk? Jeg har alltid vært mjuk, jeg tror. Har du det? Ja. Mjuk type. Nei, det var kanskje litt tullt sagt. Nei, ja, det er jo. Men nei, det er jo vi er jo forskjellige. Vi tenker jo forskjellig. Så det kan jo være noen utfordringer. Jeg skal klare å kommunisere godt da. Men ja, jeg tror ja. Altså uansett det der med å være ærlig, det. Men det når du sier om å mene om ting, og det er noe jeg har tenkt på siste. Vet ikke om du har reflektert rundt det, men eller det har du helt sikkert gjort. Men noen ganger da, og når du podder så mye som du gjør nå, så sier jeg mye dumt, ikke sant? Men det er folk som hører på, dette klarer du med å filtre eller filtre selv. Men noen ganger da, hvis du sier en ting da, eller at jeg forteller en historie, eller at jeg forteller et eller annet, kommer med et poeng, så har jeg flere ganger nå kommet dit inn at, hva er det jeg ønsker å oppnå? Må si dette til deg. Mm. Altså, hvorfor sier jeg det? Hvorfor forteller jeg den historien? Altså, og det er noe jeg ikke har tenkt på tidligere i livet. Ja. At noen ganger så kan du på en måte, du kan dele en historie da. Ja. At jeg pratet med noen som satt et eller annet veldig sterkt, eller et eller annet sånt, så har jeg behov for å fortelle det til deg. Ja. Altså, men hva er det jeg ønsker å oppnå med å fortelle det til deg? Ja. Ønsker jeg å oppnå at du skal dele bekymringer, eller liksom synes det er dramatisk å høre på, eller ønsker jeg å si det for at du skal lære noe ut av det, tenker at dette har du sikkert godt av, altså. Der er jeg mye rart. Ja, det kan være litt streng med deg selv på det da, for det er jo mottaker som bestemmer innholdet, egentlig å ha ansvar for å sjekke ut det, og hvis du forteller meg noe som ikke interesserer meg, og jeg sitter her og later som at det er liksom superinteressant, da er jo jeg som har et problem. Ja, egentlig, sånn sett. Så, men... Nei, akkurat det der å tørre å si fra da, og være ærlig på det også, at nå er jeg ikke, altså det var ikke dette jeg trengte nå. Nei. Nå kan ikke du bare høre på meg, holde kjeft liksom, for det er det, nå forteller jeg deg noe, det er viktig for meg, og du babler vei med et eller annet som ikke interesserer meg helt, at altså, slutt, kutt ja. Ut. Ja. Men så modig er vi jo. Da er det feil for å såre folk da, For det vil jo på en måte. Ja. Det vil jo bli en sånn awkward
Ja, kanskje, men jeg tror jo det lettere å forholde seg til den, den type ærlighet der også da, enn det der ullprate som, som kommer ut av det, at nei, nå, nå skal jeg være grei med deg, ja, fordi at hvis jeg grei med deg, så du kanskje grei med meg tilbake. Mm. Altså, hvem skal jeg være grei med? Jeg vet ikke hvem jeg skal være grei med, jeg vet ikke hvordan det å være grei med den gang, for at du prater jo bare tull. Ja, ikke sant? Så at det... Jo tydeligere vi klarer å være, jo lettere er det jo for andre å forholde seg til oss. Så det er sånn falsk beskjedenhet, eller sånn høflighet for høflighet av sin skyld. Da. Jeg tror at så det er selvfølgelig forskjell på måten du sier ting på. Da. Du skal ikke slå hendene av folk, eller overkjøre, men... det er noen folk som du møter som virkelig viser at dem jeg bryr meg om deg altså det er blikkontakt det er liksom la folk få prate ferdig og det er sånn der liksom vanlig folkeskikk da ja. Og det er jo de som klarer det er jo folk som er trygge på seg selv som står godt i seg selv og tilbake til det med bærekraft, de bærer seg selv. Mm. Og da får du fram det beste i omgivelsen din, og tåler å bli motsagt, og tåler å liksom møte motstand, fordi at det, ja, nei, men jeg står her, jeg, og du står der, og vi respekterer hverandre, og det går fint. Jeg tror at mange regler på den måten at du beholder deg unna sånne folk da, hvis du føler på en måte at det blir lastende, så blir det at du kanskje ikke oppsøker dem. At det kanskje på en måte at jeg bare holder meg litt mer unna dem. Ja. På en måte, og jeg tror jo på en måte at når jeg jobber for mye, så gidder bare ikke folk å prate med meg på en måte, da går de kanskje videre, eller sånn at de ikke, da kommer de ikke på kaffebesøk da. Nei, altså det handler jo noe om det om man klarer også å gi energi, eller om man er en sånn der tjuv da, som er tung å være sammen, liksom. Det er jo ingen som orker det i lang løp. Mm. Det er jo sånn, når helsa skranglet har vært liksom nedfortelling, så merker du liksom det på omgivelsen at det, nå har du ikke noe å gi, liksom. Nå kommer folk for denne greie. Mm. Ikke fordi de liksom har lyst til å nå. Nei, ikke sant. Nei. Så det er nok litt med hvordan er livet, ja. Men dette er liksom der, litt sånn, ganske sånn, ja, sårt, eller, hva skal jeg si for noe? Det på en måte, vi alle har jo på en måte sier oss selv, som vi er mindre glad i enn andre, eller måter å være, eller tar plass, og være bevisst på det da. Mm. At liksom, når er det, hvordan regler er det der? For det er så stor del av personligheten, føleren, ja. Men samtidig så har vi alle noe å gjøre, jobbe med der. Ja, men det er jo sånn rundt et kaffebord da, så er det jo det også å ha blikkontakt da, og være nysgjerrig på, altså hvis det er, du sitter rundt et kaffebord og det er en person som prater hele kvelden, da er det jo uinteressant på et tidspunkt å være der. Ja. Så det er jo... Nei, jeg vet ikke om det er folkeskikk. Ja. Lettere sagt enn gjort, da. For det blir du ivrig, da. Ofte at det kan være liksom sånn at, sånn som du har utenfor kverken og sitter her, så kan jeg føle på det etterpå at nå tok jeg for mye plass. Ja. Nå kunne jeg holdt mer, nå må du bare lære deg å regle deg, liksom. Ja. Men at jeg blir litt som den harabikja, så hvis jeg blir ivrig, og så glemmer du litt, og så gasser du litt på, og så føler du litt på det etterpå at nå tok jeg litt for mye plass her, egentlig. Ja. Men det er liksom vondt å erkjenne for seg selv at den gjør det. Ja, men det er ikke sikkert det er riktig en gang. Det kan hende du tar deg selv for hardt. Altså, det er jo litt sånn hvem du spør. Han ene produsenten som jeg jobber mye med, han sier det at jeg spør aldri kona mi om hvordan hun synes at den musikken som jeg jobber med er. Og jeg vet at hun ikke liker det. Ja. Altså, hun hater en del av den musikken som jeg elsker, og det som jeg jobber med, det liker hun ikke, så hvorfor skal jeg spørre hun om det? Ja. Altså, da vet jeg hvilke svar jeg får, og det svaret det er ikke objektivt, det er ikke riktig på en flekk, jeg kan ikke, altså, da drar jeg meg selv ned, så det kan jeg ikke gjøre. Mm. Jeg er jo kjempeglad i kona si, ikke noe problem, ja, ja. Men alt er fint, men akkurat det der i forhold til det uttrykket da, så må liksom vite hvem du spør, og så ja,
Er det ikke det litt rett for da, på grunn av egen usikkerhet, at du gjerne spør dem du vanligvis får? For da er det akkurat den kona du ønsker å få det positivt fra, da, ikke sant? Ja. Da blir det at liksom, du oppsøker den, og da må jeg spørre en Geir om dette her, for han hater egentlig jeg driver med, og så bare endelig så fikk en sånn. Så oppsøker vi ofte feil publikum. Ja, vi skyter alltid oppover, og det er jo noe bra i det. Men hvis vi gjør det hele tiden, så tør vi jo til slutt ikke åpne kjeften, da. Vi må ville høre på dem som sier bra ting, og ikke bare dem som trøkker oss ned. Så selv om altså, kritikk kan være veldig, veldig bra, men det er litt sånn som hundeoppdragelse, ikke sant? Du må skryte av bikkja di i hvert fall 10 ganger for hver gang du gir en korreks. Ja, ja. Ellers så du går ikke inn. Vi snakket med Håkon Marius, og han har jo vært med på en av disse låtene som vi jobber litt med, også som auksjonarius, for det er jo en av de tingene som han er ivrig på. Og han og jeg, vi er vel ganske forskjellige personligheter. Det er ikke mange som Håkon. Nei, men sånn at du hører oss sammen da, i samme greia, så er liksom... Jeg er litt rå og treig, og jeg er halvt trønder og halvt hobling, liksom, så det er jo grenser for fort jeg kan gå. Men han kan bare måke på. Så vi er forskjellige, og vi har liksom forskjellige å bringe til torg, hvis du slutter å si det vi har tenkt, fordi at vi begynner å sammenligne oss med folk som har helt andre forutsetninger, eller... Vil noe helt annet, eller jeg vet ikke hva det er, så da det blir jo det blir fattig, da. Mm-hmm. Han Håkon, han er jo... Nå bra baksnakker vi på radioen her. Men han er veldig sånn selvkritisk på at han føler at han tar mye plass, da. Det blir fort mye av meg, sier han. Men det er jo derfor jeg er glad inn. For at han er, altså når jeg reiser mot han, det er det jeg ønsker. Ja. Det er det jeg vil ha når jeg har det på. Det er den siden jeg elsker ved han. Ja. At han er bøs, han er rett frem, han bare gasser på. Mm. Han har noen sider i seg som jeg kunne tenkt meg å ha selv, på en måte. Nei, det gir energi. Enorm energi. Ja, det bobler over. Og så på en eller annen magisk måte, så bare, hvis jeg tenker... litt sånn komplisert på ting, eller ser dem så mørkt, så bare snur på det. Ja, men tenk sånn på det. Ja, det var jo egentlig ikke så komplisert dette der. Han har en måte å rydde opp i sånne, altså, han er god på å knytte opp floker. Ja, det er riktig. Det var datteren min som fikk meg til å begynne å høre på deg. Ja, så gøy. Datteren min er 22 år og studerer husdyrvitenskap hos oss. Og grunnen til at hun begynte å høre på det, det tror jeg nok kanskje var han Håkon Marius. Ja, den er jeg nesten helt sikker på. Ja. Og så tipset hun meg da, om dette her. Men hun Anna som heter, hun er så glad i Håkon Marius. Han er liksom den store helten, og det, jeg tror den der væremåten, det der, den lettheten og det, den rett fram måten å være på. Skikkelig mannfolk. Ja, det også. Ja, det vet jeg sannelig ikke helt om det der er kjønnsbestemt eller ikke, men... Nei, men jeg, altså, et skikkelig mannfolk, men det er liksom rett ut, si hva du mener og føler, og det er jeg på en måte, så jeg mener ikke noen kjønn for alt, men for meg så er det skikkelig gubbe. Det er flott. Altså, det er mange sånne egenskaper som er veldig lett å kjønnsbestemme, da. Mm. Men det der... Den der evnen til også å gå inn i situasjoner og så knyte opp floker, det handler noen ganger om å gå som en krabbe, da. Ja. Du flytter deg liksom litt sideveis, fordi at målet er fremme deg, men for å komme dit så må du gå sideveis. Ja, ikke sant? Og det er, det er en helt spesiell egenskap, og... Det andre at det er en knute, da. Så er det jo sånne folk du går til. Du går ikke til de folkene som kommer med et A4-ark, og så begynner de å analysere og si, ja, men hvordan er det, hvordan er det? Og så skal du komme der i enden av arket med et svar, da. Ja, strammer altså, du bak knuta? Ja, det er jo helt natta. Altså, det virker veldig, veldig sjeldent. Det kan hende det er noen personer, det virker i hvert fall ikke på meg. Nei.
Så det, det også å tørre å stille spørsmål og tørre å gå litt sideveis for å så komme framover, det, det da, da blir jeg liksom nysgjerrig. Mm. Hva er det, hva, hvor, og det på samme måte med deg også, når at du stiller de spørsmålene du gjør, som liksom i grenseland, om du tenker, sånn som Mona her, den siste podden din, blir du sur nå liksom? Mm. Ble jo ikke det. Nei. Så det var sånn, kan du si, du kan ikke spørre om det. Ditt er helt ut på, ja. Og så, nei, det, det går bra, ikke sant? For det, det er oppriktig og ærlig ment, og det er lett å forholde seg til. Og så tror jeg det er veldig mye å si med energi, når du, at du er litt var på det når du stiller spørsmål. Mm. At du føler hvilken energi har du i rommet, ja. Sånn at du ikke tråkker over. Ja. Ja. Så, så, for det, på en måte, det blir samme som jeg spurte deg i stedet for, med kristendommen, da, ikke sant? Ja. Hadde vi hatt en annen energi, så hadde jeg ikke, det kunne vært en sånn dealbreaker som hadde bare ødelagt den podden, ikke sant? Ja, men jeg vet at den tar du. Ja. Det ikke noe, men... Så. Nei, det, det går bra. Og, nå var det et eller annet kjempelurt, jeg skulle si. Det forsvant i skyen. Ja. Jo, jeg hadde nesten taket igjen. Hadde den i hallen. Så, jo, akkurat det. Det også å være i rommet. For det er jo også noe som er litt utfordrende i dag da. Mm. Når ting foregår liksom gjennom en skjerm. Mm. Fordi at vi kunne ikke hatt den samtalen hvis at vi hadde sittet på Teams. Ikke i helvete, det går det, ikke. Det hadde ikke gått. Og så det hadde vært kanskje lettere hvis at vi hadde bare pratet på telefon. Fordi at da slipper du å forholde deg til det der tekniske greiene og det bildet som du, liksom, du skal feste blikket på det. Og så ser du deg selv opp i hjørnet der også, jo. Ah. Hvordan ser jeg ut nå? Liksom, du mister helt fokus. Ja, gjør det. Så i mot for oss å ha en samtale der du sitter liksom og ser hverandre i øya og kan kommunisere og kan kjenne på den der, hvordan er den her energien i rommet nå? Ja. Det er noe helt, helt annet. Ja, ja, ja. Og det er når vi skal leve i den der idiotiske skjermen. Mm. Hva er det som skjer med oss til slutt da? Mm. Du er jo degenerert, så det koster etter. Det er jo, det er jo helt, det er fullstendig bortkastet. Så, så det er enten så må du liksom møte opp da. Lag noen neseblod eller et eller annet. Gjør noe da, liksom. Ikke grav den ned den der teite skjermen og sitte der og trykk, for at det kommer i hvert fall ikke noe så spesielt mye ut av. Nei, jeg tror ikke jeg hadde klart å, eller jeg er helt sikker på det, at hvis jeg måtte kjørt alle podda over, jeg prøvde noe når det var sånn der, den der forkjølelsegreia vår, men det å måtte kjøre det på Teams, Mm. Da hadde jeg ikke hatt samme glede av det. For da hadde jeg ikke blitt kjent med folk på samme måte. Nei, det, der, det er ikke helt alldeles bra når at du skal gå gjennom den skjermen med alt mulig rart. Ja. Så det jeg merker, merker på meg selv også, de periodene i livet som har vært litt sånn tråd, da har liksom sånn der hangt oss og henger på sånne et eller annet, ikke sant, sjekke, er det noe nye oppdateringer på Facebook, liksom? Ja. Så ser du et ettal der, så går du inn og sjekker, ja, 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 ja. Da har du det ikke bra, vet du. Nei. Og så på finn.no, eller et eller annet, liksom, stupe inn i det. Flykte inn i en, jeg tror det er en telefon er designet for at vi skal gjøre det. Ja, men du merker spesielt på oppdateringen der, så nå har jeg tatt bort appen. Ja. På telefon ja. Så jeg får Messenger da. Jeg kan gå inn og ta den meldingen. Men ellers har jeg bare, for jeg bruker for mye tid på å se på de oppdateringene. Og så blir det sånn der, jeg har ikke kontroll på det. Det skjer liksom det kan, hvis du bare skal ut og pisse etterpå liksom, og så skal jeg sitte her og vente to minutter, så er jeg inne og så sjekker det er ikke den. Ja, det kan være for noe, men jeg har i hvert fall lyst til å prøve å få begrenset det litt. Så, men jeg synes Facebook også er kjempebra, jeg får se hva andre folk som jeg bryr meg om driver med og holder meg oppdatert. Ja. Men da må jeg liksom sette meg med datamaskinen, og så gå gjennom det da. Ikke sant? Og så setter jeg den tiden, og så bruker jeg den tiden på det, så er jeg til stede der når jeg er til stede der, i stedet for at det blir sånn halvveis sitt og scrolle. Nei, vi må kanskje lære oss å bruke det, for vi er jo en generasjon som ikke vokste opp med det. Nei. Det kan hende, har noe med det å gjøre, men jeg synes jo det, jeg ser jo innimellom at det går mange timer med nesa i en skjerm for den oppvoksende generasjonen også. Ja. Det er ikke bare jeg som stuper inn i elendigheten når det er fem minutter ledig. Det er... Men det er klart at vi lærer av hverandre også, da, så at hvis at vi viser unga våre at det er en lur ting å gjøre, som sitter der og scroller på den der plastboksen, så jo det, lærer jo det også. Ja, jeg bruker den veldig mye også. Så, jeg bruker alt for mye tid på det.
Nei, men det å kunne legge den bort da, i perioder også, og ja, gjøre noe som mer interessant, ja. Det vel kanskje... Ja, men da for å finne noe som mer interessant, så den faktisk nødt til å legge den bort. Ja, den må det. Ja, ellers så blir det ikke noe å ta. Det kanskje derfor sånn, en del sånne ting som folk driver med i dag, som... som gjør at du må ha fokus da. Broren min han driver og klatrer mye, mm-hmm. og sier da er jeg vater. Mm. For da kan jeg ikke tenke på noe annet. Mm. Da glepper liksom, da ramler jeg ned. Ja. Så at hun lager sånne arenaer, for det, i hverdagen så det jo, jeg vet ikke hvis at du klarer å skade deg, eller klarer å få gjort noe gærent på arbeidsplassen din i dag, så det noe svikt i noen rutiner. Da. Ja, ja, ja. Så, ja. Du skal kunne bare gå som en zombie uten å skalle hodet opp i taksjekket. Ja, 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 det virker nesten sånn, og det jo litt av det velstandssamfunnet som vi har rundt oss. Det jo et sikkerhetsnett, det tar jo mot oss, og jeg jo glad for det, for at når helsa klappet sammen og det ikke var til noe, så tusen takk for at norske helsevesenet var så fantastisk og tok tak i det. Ja, ja. Eller så hadde jo det kommet til å... Hvis det hadde jeg vært fra ja, et eller annet mindre utviklet land, da, så, ja. Så hadde, da hadde det vært kroken på døra. Ferdig. Og, så at det jo fantastisk, men derfor at liksom, slutt å ta ansvar for sitt eget liv, det noe annet. Mm. Så det noe midt imellom der som du må hukke litt tak i. Nei, ja. Jeg ganske heldig da, med det der med å koble ut verden litt og være her i nuet. Det får jeg det gjennom podcasten. Ja, ja, ja. Så for det, på en måte når jeg har podd som jeg har nå, da, ja. Så er det på en måte det. Det er ikke noe som skjer rundt meg på en måte. Nei. Så det blir liksom litt av den der... Og det har jeg liksom tenkt litt på... Men klart, jeg bruker å høre på andre podcaster, og da får jeg mye av samme opplevelsen. Men det er sånn der, noe jeg egentlig kunne... synes folk skulle egentlig kunne, nesten skulle ha hatt sånn der, at du setter deg ned med kompis, en gang eller to i måneden, så har dere podd, om dere ikke poster det, men bare sitte sånn som nå, ha den ja. Samtalen, ja, ja, ja. Uten at på en måte alt skjer, og at du er inne og sjekker oppdateringer, og at du bare, det bare ja. Du og han kompisen. Ja, reis på hytta og skru av telefonen, liksom. Ja. Ja. Nei, det hadde ikke skadet det. Og så, det noe med det med podcast, for at jeg hører jo mye på podcast. Den jobben jeg har, den gjør at jeg kan gå med peltora på, liksom, og det ingen som en plage, så jeg må ikke like godt møkk om jeg hører på en podcast eller ikke. Men så det noe med det når at det blir helt stille. At det blir liksom litt sånn smule rastløs, og at det greia nå, at du hele tiden, det skal skje noe, du skal høre på musikk, eller du skal høre på en podcast, eller du skal, ja. Skal skje noe. Men når det du skal få prosessert disse tingene? Ja, der har du kjempepoeng. Hvis det aldri er stille, det tror jeg faktisk ikke er helt bra det heller. Så, nei, det match faktisk når du sier det, så er det noe som, altså, jeg trenger alltid et eller annet på øret. Eller, altså, det er ikke mange minutter som ikke setter på et eller annet, eller altså, lyd et eller annet som skal, for at jeg skal bli rolig, nei. Så må jeg ha noe inn i øret mitt for at det skal være rolig. Det litt rart. Det tror jeg ikke er lurt. Men jeg også gjør det hele tiden. Jeg må ta meg selv i nakken, liksom, og så nå kan det godt være litt stille her. Og det er hvis du skal gjøre en jobb også, at hvis at du jobber, ja, si du står på litt da, så jobber du 15 timers dag, og så kommer du inn, og så spiser du litt, kommer inn, spiser litt, og så stuper jeg i senga, og så er det liksom bare å sove. Ja. Og så dagen etter så er det å gå på der du slapp, for at jeg har ikke hatt tid til å liksom tenke på noe som helst annet enn akkurat du skal være i det du driver med hele tiden, ja. Ikke noe pause. Hvis vi har gjort det mange nok dager etter hverandre, så begynner produktiviteten å gå ned. Jeg tror ikke en klarer å holde produktiviteten oppe hvis at en jobber så mye uten å ha litt rann å slippe. Nei. Så det er også å ha, fatter han var brutal på det der med søndagen. Da var det ikke snakk om å gjøre noe om vi hadde tørt høyligens ut på jordet, og det var meldt regn på mandag. Ja vel, det er greit. Men det verste var at det hendte jo aldri at vi ikke fikk det høye inn. Nei, det ordnet seg.
Og det der, det må jeg snusse på mange ganger, altså du liksom rygger siste høylasset inn på låven, og så kommer regnskuret, og det bare spruter over takrennene. Ja. Hva skjedde for noe nå? Ja. Hva er dette her for noe? Ja. Men det å ta den der ene dagen, og så bare, nå gir vi kua mat, og så er det liksom, da er det helgen. Da er det helgen, that's it. Det var jo enkelt. Og når det enkelt, så blir det gjort. Mm. Når du skal drive og vurdere hele tiden, skal jeg gjøre det sånn, eller skal jeg gjøre det sånn? Og så blir det så komplisert, at nei, da orker jeg ikke å tenke på dette. Ja, da råder det til bare. Ja. Men det vi mestere, å råde til for oss selv. Ja, vi mestere. Ja, da, vi Men han trenger ikke gi opp. Det alltid muligheter å stramme inn på ting. Det vel egentlig kanskje det som en sånn... Jeg vet ikke, hva som var håp eller målet mitt med også, å komme hit i dag, det kan være så mangt, men en sånn tråd da, i dette her som vi prater om, det kan kanskje være at forskjellige situasjoner, det er håp, det går an å liksom snu det, det går an å gjøre ting på en måte sånn at det ja, ikke fint jo. Når nakken slår seg, så er det er mulig. Du, vi skal spille et par låter. Hvilken låter skal vi spille her nå? Vi skal spille to låter, så tror jeg vi skal spille Vil gi deg alt. Og jeg har litt lyst til å spille en låt som Crack Down på, ja. Ja. For det er et aldri så lite sleispark til dem som sitter og styrer og steller med politikken i landbruksoppgjøret nå. Det er liksom tida. Ja. Så jeg tror det, at det kan bli sånn. Kult. Det er greit. Å ja, det ordner seg. Flott. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme her i dag. Ja, det var veldig artig å bli kjent med deg. Takk, like måte. Så må du, det var jo så nydelig å være ute nå, så nå får vi bare ut og nyte sola, tror jeg. Det er det vi gjør. Ja. Takk for dere. Takk skal du ha. Skal den dabbe merra Jeg vet ikke hvor jeg skal Det har ikke betydning hvor fort det går Det var fint der jeg kom ifra Som før i tida var dette lett Regne ord for alt, sånn sunt bondevett Men nå om dagen må en skvise hardt For å skille vindruer fra epleklart Fisker den dabbe merra Jeg vet ikke hvor jeg skal Det har ikke betydning hvor fort det går Det var fint der jeg kom ifra Han var så skarp som en gammel nal Sleit i filler alt Var en sann vandal Men ærlig banna var alt han sa Og kunne stole på Akket å komme ifra Jeg pisker dem dabbe merra Jeg vet ikke hvor jeg skal Jeg har ikke betydning hvor fort det går Det var fint der jeg kom ifra Hadde master i science Var langt fra dum Kunne rett fra feil Hvertfall lat han som Beskytta just ålen fell Han lo når det høva seg Gråten var salt Hva er sant? Hva er brøl? Og hva er jord? Tør og tant Hva er jord? I smug Jeg fisker den dæve merra Jeg vet ikke hvor jeg skal Ikke betydning hvor fort det går Det var fint der jeg kom fra Vi hadde en jordlapp å dele på Vi hadde et håp, vær hjemme nå
hadde lært oss å leve med egne ord, ville sett oss sammen rundt dekka bord. Jeg pisker den daue merra, jeg veit ikke hvor jeg skal. Det har ikke betydning hvor fort det går, det var fint der jeg kom fra. Pisker den daue merra, jeg veit ikke hvor jeg skal. Det har ikke betydning hvor fort det går, det var fint der jeg kom. Det er kort for